Yo, Dyptvann 21. Halla. Hei. Hei. Artig. Det artig. Vi har Wim Hof oss inn I ny episode. Yes. Fra forrige gang vi møttes, så hadde vi en liten oppgave, så vi kan egentlig bare begynne med det. Ja, ja. Fett. Ja. Fett. Hvem kjører I gang, da? Kick av showet. Jeg kan godt gjøre det. Jeg må kjøre på oss. Ja. Ja. Gjør det, André. Mandag 22. I andre har jeg tatt utgangspunkt I. Ja, fordi hvis vi logger en dag, det bare sånn kort ja. Ta en kort recap av Ja, for vi snakket litt om forrige podd på søndag da, 21. Så satt vi oss og pratet litt om hva som får I gang den berømte master-switchen I hodet vårt, holdt jeg på å si. Den som styrer egentlig døgn og når vi blir trøtte og når vi blir våkne egentlig. Og så var det en greie hvor vi snakket om at triggeren for den master-switchen her, da, den supraskiamatiske kjernen som han heter, triggeren lys, og det å få lys på øya, og så effektivisering av temperatur. Så da snakket vi litt om cold shower og den biten der også. Ja, kan jeg komme med en kjapp korreksjon? Ja. Akkurat, for jeg sa at når temperaturen senker seg når du sover da, kroppstemperaturen senker seg da sovner du, men det motsatt, den går opp 2 grader i det du sovner ja, ikke sant? Ja, så derfor sovner du lettere hvis du har på deg sokker ja, fordi han øker temperaturen kjappere ja. Et eller annet sånt, så jeg sa stikk motsatt forrige gang, så jeg skulle bare rette på det ja, vi gir mening da, ja, du gjør det yes. Du blir ofte veldig varm når du våkner sitter og passer ut litt grann, da, så våkner du så du som regel veldig varm for det hverdagen vår, vi passer ut Ja, hver kveld. Jobber så jævlig hardt at det bare rett ut. Ja, innimellom så føles det jo sånn da, ja. Egentlig. Liksom det podd, og det jobb, og det prosjekter. Og, ja, det blir mye greier. Ja. Ja, det går rett. Ja, og det moro. Jævlig greier. Ja, ja, helt klart. Ja. Men I så fall da, det gir jo også mening I forhold til det jeg sa, som kanskje var litt utydelig, med at denne effektiviseringen via temperatur da, at du... ble litt kaldere utover dagen. Det jo da du våkner. Så temperaturen synker når du våkner, og stiger når du kvelder. Makes sense. Ja. Ja, men bra. Fin korrektur. Ja, takk. Da skulle vi, oppgaven fra forrige gang da, var å tracke det her litt, hvordan vi følte oss I forbindelse med det å få, eller det å våkne, når vi våkna, og når vi fikk lys på øya, om vi det hele tatt fikk lys på øya. Jeg kan begynne, jeg våkna jo da, 05.30, fordi jeg skulle trene. Og da det bekt mørkt, både inne og ute hos meg. Så det første jeg gjorde da, var å bare skru alle lysa inne på maks. For det gir noen lyks. Og så lastet jeg ned faktisk en app da, som måler lyks. Og lyks jo en målenhet for hvor mye lys som treffer en bestemt ting. Hva forskjell på lyks og lumen? Det har du spurt om før, det. Det har du sikkert spurt om før. Ja. Jeg husker ikke. Jeg tror... Ja. Lumen vel lysstyrke, ikke? Ja, jeg lurer på om det hvitheten I lyset, lumen. Okay. Og så hvor sterkt det lyser, lyksen. Og så det et annet fetteord på lyks også, som man kan bruke, som jeg ikke husker helt nå. Okay. Men det kan vi jo sjekke opp litt til neste gang. Jeg skriver det ned, for ellers så blir det glemt. Lyks, ja. Lumen... Lumen, ja. Hvis noen som hører på faktisk vet det, så kan vi jo kommentere. Ja. Ja, gjør det. Gå inn på JoeTobe, eller send oss en personlig hilsen et eller annet sted, hvis dere vet hvem vi Ja. Fett. Yes. Jo, apropos lyksmålinga mi, så på... jeg sjekket det på nederste dim på badet. Da var det sånn cirka 26 lyks. Og det sånn... Det dritlite. For det han som jeg har hørt på som jeg snakket om flere ganger han Huberman sier at du skal ha sånn 10.000 lux I x antall minutter eller noe sånt nå det I hvert fall ja, ok du hadde 26 ja, så det alt for lite da å ha på spotten inn på badet liksom ja. På det laveste så du må finne et eller annet som mye, mye sterkere men altså hvor mye det ute da når det helt vanlig vær Så, sol liksom, ja. Blå himmel Ja, jeg tipper det noe sånt 10.000 lux eller noe sånt nå. Det tipper jeg men for det da, så du bør ha en sterk lyskilde I så fall, men nå kan det enda at det der lyksmeteren jeg lastet ned ikke helt bra på telefonen da Nei, det sikkert noe toleranser her, tenkte jeg men, ja.
Men i så fall, altså, jeg testet i hvert fall. Det jeg gjorde momentant da, var å komme meg ut i bilen sammen med Kristin, og så kjørte vi rett på trening. Der er det jævlig skarpe lys, så der våkner du, og du våkner også av å få pulsen. Mm. Så det var rett i gang med en økt. Alle lys på, inn og trene. Så var det en god økt på en times tid, og så dro vi hjem, og da var det cold shower 07:30. Kald dusj. Følelsen etterpå da, det er egentlig, det er en sånn, selv om det er pain, altså spesielt da, jeg som har dusjet med den der iskalde dråpene på hodebrasken, det svir, det er sånn hjernen, du får sånn der konstant brain freeze, så det lurer jeg på om jeg kanskje skal drite i. Jeg har hørt at Berger også, du også kjørte samme teknikk, ja, eller taktikk. Ja, så jeg på Wim Hof, og han dusjer bare kroppen og ikke hodet. Ja, ikke sant? Jeg bare, ja, i meningen, altså, det gjør dritvondt i hulet, liksom. Det er helt sjukt. Hvis du tenker på at du kan øke temperaturen på kroppen din ved å ta på deg sokker på beina, så burde du holde og dusje på kroppen. Ja, ja. Jeg tror det er illa for, altså. Jeg tenker at hvis han gjør det, så tenker jeg at da er det greit. Da er det greit. Ja. Så, men uansett, da, uansett hvor pinsomt det var inni den dusjen der med iskaldt vann på hodet, så føler du deg litt happy etterpå. Jeg gjør i hvert fall det. Jeg er litt stolt av å ha gjort det, fordi det gjør dritvondt. Og så våkner du. Du våkner enda mer. Så det å trene, det gir sånn der level 1 i å våkne opp, og så kommer den dusjen etterpå, level 2. Og det er ikke like bra wake-up call med en lunka dusj, men det er mer behagelig. Da var det brekkie 07:50, og da kjørte vi en yoghurt, musli, banan, eple variant. Så det er ganske mye karbo, og så litt protein fra meieriproduktene. Det var digg. Følte meg bra. Fortsett. Jeg synes starten på dagen var suveren. Og så kommer lunsjen 12:00, og da var det en salat som jeg tatt med hjemmefra, og med egg, ost og nøtter. Og det, den starten på dagen da, når lunsjen kommer klokka 12, så følte jeg, og da skrev jeg ned her, at jeg har hatt godt fokus og driv gjennom arbeidsdagen, godt humør, og har egentlig ikke hatt noe å klage på. Så langt, så bra. Så går det en ganske lang stund før neste måltid og happening etter arbeidsdagen. Da er det middag 20:00 etter ukeshandlinga, og da er det fiskegrateng som står på agendaen. Det var også deilig. Det jeg gjorde på den dagen her, da, var å inngå en liten avtale, en pakt med en kollega, fordi jeg følte at jeg hadde gjort mye i helgen, og drukket noen øl og spist mye snop egentlig, pizza og litt sånne ting. Så jeg tenkte, nei, nå skal jeg resette hele systemet, så jeg har lyst til å faste. Så da fastet jeg, da avtalte jeg med han da, den dagen her, fordi at det er så jævlig vanskelig å gjøre alene. Spesielt når du er på jobb med masse frukt og masse mat, alltid tilgjengelig, så skal du gå der da, som den ene ensomme jæveren som går og hater mens alle andre elsker. Så jeg sa det til han som det var, og så gidder du å hjelpe meg, så hadde det vært superfint, for når jeg da kommer på hvor jævlig sulten jeg er, så kan jeg titte på deg og så vite at det er en annen stakkars jævel sitter her og er like, like sulten da. Ja, smart. Og han var med, så det var bra. Da var det fasting fra ettermiddag 20:45 da, og 24 timer. Så har vi notert sleep time 21:45. Sovna sikkert etter et kvarter, etter en lang og hard dag. God dag. Og så opp igjen, samme prosedyre, 05:45, litt senere opp da. Det av en eller annen grunn da, og da resten av den dagen her har jeg ikke skrevet opp, fordi vi snakket om 24 timer. Men jeg skrev til slutt her da, at det er fastingen frem til ørretmiddag 20:45 gikk veldig bra, overraskende bra. Jeg følte meg ikke så sulten gjennom dagen, drakk mye vann og kaffe. Kaffe er innenfor. Men ellers 24 timer, very nice. Og jeg har bare lyst til å ta med en ting da, før vi hopper videre til neste call. For det tenkte jeg litt på morgenen i dag faktisk, i forbindelse med det her med fasting, med cold shock, sånn kullebehandling, bastu, pusteøvelser som vi gjør, og
Ja, i det hele tatt. Det er en sånn rød tråd gjennom her da, føler jeg. Det er sånn hver gang du tar bort noe du er vant til, tar bort en ja, tar bort mat da, eller tar bort varme, eller tar bort kulde, du utsetter kroppen for det stresset her, så har det en eller annen form for positiv respons hvis du gjør det i trygge former eller trygge omgivelser, og kanskje ikke for ofte, fordi det handler om å gjøre det, sjokkere kroppen litt. Den røde tråden synes jeg litt fascinerende, og i forbindelse med den fastingen så kom jeg på at jeg leste om en fyr som, han var ikke en helt ordinær fyr, for han er en lege, og vant Nobelprisen i medisin i 2016. En japaner som heter Yoshimori Osumi. Og han vant den prisen på grunn av sitt arbeid om fasting, da, og hvilken effekt det har. Og det er den der antofagieffekten. Antofagi er gresk og betyr resirkulering eller selvspising av celler. Så jeg vil si at cellene har en egen evne da, til å måtte spise seg selv og bryte seg ned selv, og så gjenvinne seg til noe nytt. Da. Og det, den type prosess har vært sinnssykt, har hatt syk god effekt på kreftceller spesielt, som har brøt seg selv ned. Når du da tar bort mat da, og faster over en kortere periode. Okay. Så det, og da når jeg tenkte på det her igjen nå, etter, det er jo typ det som skjer når vi holder pusten av. Vi tar bort noe som kroppen krever, og så tenker kroppen at fuck, nå skjer det et eller annet, nå må vi bli bedre og bedre forberedt neste gang. Samme med maten. Noe som tar bort maten for oss, nå må vi... Alle forsvarere må opp, alle krigere må opp, og vi må booste immunforsvaret, ikke sant? Og det er jo alle krigerne våre. Cold shock proteins, heat shock proteins. Og så kom det enda en greie inn i den røde tråden her, da. Det var sånn, Kristian hadde bestilt okulasjonsbånd. Okulasjonsbånd. Det er sånne bånd som du kan stramme alt du kan rundt en muskel, da prekært beina, da. For å bare stoppe all blodgjennomstrømning, og så kan du trene med den bånda på. Ok. Og det er en greie som veldig mange som er opptatt av hypertrofi bruker. For da også tar du bort noe da. Du struper jo blodgjennomstrømninga, og så trener du med det i maks 20 minutter. For alt over 20 minutter kan være destruktivt da. Ja, altså det høres nesten litt farlig ut. Ja, da visner du bort liksom. Ja, ja. Men det er jo samme prinsippet. Du tar bort næring, og muskulaturen skriker etter det. Så plutselig slipper du opp, og så bare strømmer det til frisk blod da. Og jeg mener det er okulasjon det heter. Det kan vi dobbeltsjekke etterpå. Okulasjonstrening er, det er ganske godt forsket på det også, at det har en positiv effekt på hypotrofi, og hypotrofi er sånn, det er muskelvekst og maksstyrke. Mm. Så da tenkte jeg også, det er jo samme greiene da. Du tar bort et eller annet, eller du får kroppen til å bare gå i nødmodus, rett og slett, og gjøre seg klar for å bli bedre. Ja, men det er jo et poeng det du sier der da. Det med å ta bort noe, det vekker jo en reaksjon. Det gjør det, vet du. Og hvis du alltid er i komfortzona hele tiden, og du aldri får disse, ja, gir deg selv de utfordringene, eller får dem, uten at du har gitt deg selv dem, så vokser du ikke noe særlig heller da. Nei, det var litt sånn fascinerende, og jeg synes den røde tråden var litt morsom å ta inn i podcasten her, for det, alle de tingene her har vi enten prøvd eller snakket om, så bare... Om det er noen andre, ja, vi kan kanskje henvende oss litt til lytterne, hvis det er noen andre som kommer på noe som fungerer for dem, som de plutselig tar bort. For vi trenger den der variasjonen, for vi er mennesker, og mennesker har ikke alltid hatt tilgang på alt de vil hele tiden, sånn som vi har nå, omtrent. Vi kan gå i kjøleskap og hente oss mat når vi vil, vi kan snakke når vi vil, vi kan sove når vi vil, vi har vært skapninger som har hatt store utfordringer hele tiden. Og så nå begynner det å bli veldig komfortabelt for veldig mange. Ja, det er ikke gøy det, ja. Ja. Så det, vi trenger å bli satt litt på prøve, fast litt innimellom. Ja, uten tvil. Men kjapt om det, altså den der fastingen, faste 24 timer, hvordan synes du det er?
Jeg synes det var helt ok. Ja, føler du deg jævlig bra etterpå, liksom? Er det sånn at du merker en drastisk forskjell, eller bare sånn, det, ja, 24 timer over, det gikk bra, liksom, god følelse, nå har du klart det, altså. Ja, litt der. Det sykeste for min del var egentlig, fordi vi skulle jo begynne på en ny innhandlingsuke, ikke sant? Og tenkte jeg, den helgen her har vært hard, og mye, ikke hard, men det har vært mye drit, da. Mm. Og da skal vi ha sunne måltider resten av uka, så rensesystemet, starte dagen med en ordentlig digg fiskerett. Mm. Og så tenkte jeg at den retten kom, uansett hva jeg spiser da, den dagen her, så kommer det til å smake himmelsk, fordi at jeg har fasta i 24 timer. Og det var helt riktig. Men en annen ting som var superdeilig å føle, og det er lenge siden jeg følte sist. Sist var kanskje når jeg hadde en hel sånn treningsleir, en hel helg, hvor du trener og trener og trener, og så krever kroppen næring, ikke sant? Og det var det samme som skjedde her, at når jeg spiste det måltidet, da, så kjente jeg at kroppen bare sugde til seg den fisken, og bare den satt seg, ikke i magen, men den liksom satt seg ut i alt som krevde påfyll. Da. Det var litt sånn nice. Det er sykt, faktisk. Ja, men det er en digg følelse, for du kjenner at det her er sårt tiltrengt. Og da har jeg kanskje fått den reaksjonen som jeg ville ha, da. Mm. At kroppen responderte, og vært i ketose i 3-4 timer, kanskje. Ja. Jeg har en sånn app som tracker fasting, og jeg lurer på om det sto 4 timer ketose, eller noe sånt. Men blir du veldig fort mett da, eller når du begynner å spise, eller klarer du bare å gaffle ned? Det spørs litt hva man spiser. Nå spiste jeg veldig rent da, og lav karbo. Jeg spiste ørret og blomkål, mos og grønnkål. Mm. Så det er bare fett og proteiner, egentlig. Og litt rann grønnsaker, da. Så nei, jeg følte det gikk helt fint å svelge alt på en gang, altså. Lyst til med en sånn der, hva er det han kaller seg? The Snake Diet Wizard, eller et eller annet sånt. Han bare sverger til fasting. Så okay. Han har masse kunder som han hjelper, og eller det er feil å si kunder også, for han tar ikke betalt. Nei. For han bare hjelper dem, bare, og grunnen til at han ikke har betalt, det er egentlig genialt, for da kan han si akkurat hva faen han vil til dem. Og hvis ikke de gjør som han sier, så er det bare, fuck deg, det er ikke hjelpe dem mer. Så da har han den da, for det er ingen som betaler den for det, så han er ikke pliktig til å hjelpe dem. Det blir følgere da. Ja, ja. På en måte. Så det han gjør alltid med dem, det er at han, holdt jeg på å si anførselstegn, tvinger de da til å legge ut et bilde av seg selv, ja, i bare undertøy da. Og der er folk som ikke er fornøyde med hvordan de ser ut i det hele tatt, men han hjelper dem ikke hvis ikke de legger ut det bildet. Og så ja, men det er helt sjukt. Han er en ganske kul Instagram, Snake Diet Wizard. Men han sverger jo til fasting da. Og han faster opp til 72 timer, mener jeg. Åh, oh, shit. Ja, så altså, det er jo helt sjukt da. Ja, men da, han har laget en sånn der drikke da, som han har noen sånn der vitaminpåfyll da, mm, som du tar innimellom. Men den, så det var jo noe som han bare la ut oppskriften. Det er Herbalife. Ja. Så det her var noe som han la ut oppskriften på da. Så ja, han var sånn der, ja, så han skulle ikke ha noen penger for det, men folk gadde ikke å lage det greia der selv. Så han bare, ja, fuck it da, så lagde han liksom en sånn greie ut av det, og bare solgte det til noen som ville ha. Så, ja, så, men det er en ganske fascinerende type. Men altså, orker du å være like aktiv den perioden der? Eller chiller du en max da mens du faster? Ja, det er et godt spørsmål, det vet jeg faktisk ikke. Nei, for å klare å holde deg gående da. Altså, jeg tror det varierer veldig i forhold til hvor mye fett du har også da. For har du, ja, mye fett i kroppen, så er jo det energi. Og kroppen din går jo over til å ta energi av fettet, så du, ja, kan jo faste ekstremt lenge hvis du får i deg de vitaminer du trenger. Hvis du har et lager, ja, ja, å tære på. Mm. Så da har du mye energi. Ja, det er sant. Det er et eller annet som du har, nå kommer jeg til å slakte det her, men det er sånn typ du har sånn 20 000 kalorier i kroppen din som du kan forbrenne da. Og du kan tenke deg at en voksen mann trenger 3500 kalorier eller hva det er for noe om dagen. Du har energi en del, ja, dager. Ja, du har det, absolutt. Og så, nei, når jeg har kjørt fasting, jeg har ikke gjort det veldig mange ganger, og det er ikke sånn at jeg sier at alle skal gjøre det fordi det funker for alle, men jeg har jo en nær beslektning som sliter med det å ikke spise, ikke sant? Så det er ikke sånn jeg går og promoterer veldig mye, men det er jo en viss forskning bak det da, spesielt det her med tidsbestemt faste, hvor du trenger nødvendigvis ikke faste i flere dager, men at du slutter å spise sent på kvelden, mm, eller tidlig på kvelden, og begynner sent på morgenen da. Mm. Sånn som i går så stoppet jeg klokka 17:30, og startet å spise igjen klokka 8. Så da var det cirka 14 timer da, faste. Det funker bra. Men det har jeg gjort mange ganger også, sånn, ja, intermittent fasting. Yes. Det har jeg gjort mange ganger. Ok. Ja. Men da burde man i hvert fall ha,
ja, minimum 10 timer, men egentlig minimum 12 timer da, for at kroppen din skal rekke å gå i ketose egentlig da. Ja, det stod at jeg var i 2 timer ketose når jeg var på 14 timer nå. Ja. Så, ja. Ja, men det er sykt hvis det faktisk kan hjelpe til å bryte kreft da. Ja, det er jo helt rått. Ja, det er kult. Det har jeg hørt før også, faktisk på flere anledninger. Ja, ja. Ja, han japaneseren der, eller den japaneren der, er temmelig begavet og har gjort mye bra funn da, for samfunnet egentlig. Mm. For altså, vi er jo et frottsesamfunn, ikke sant? Ja. Så det å ta bort den muligheten innimellom i hvert fall da, bare slippe den hånda som strekker seg til potetgullet innimellom, det kan være gull verdt. Ja, helt klart. Helt klart. Altså, hvor er det kreften starter egentlig? Er det dårlige celler? Blir det bare mer og mer som bare til slutt blir en kreftklump, holdt jeg på å si? Det er celleproduksjonen som går haywire, tror jeg. Så det bare overproduserer celler som faen. Jeg kan ikke det greiene her, men jeg vet at det er noe sånt. Da, jeg kan bare ikke heller. Men det er jo en slags mutasjon nå, er ikke det, av cellene? Jo. Så det ble, men det er bare at det klikker, så den regulerer ikke den prosessen. Altså det bare fortsetter å formere seg, alt jeg på å si. Det er sikkert en horribel forklaring, men det er essensen i det. Men det er ikke sånn at har du fått diagnosen kreft i pungen da, at du, hvis du faster da, så er det kurert. Det er ikke sånn i det hele tatt. Nei, disclaimer. Bare, jeg er ikke leger. men det er jo sånn at du hver eneste våken time produserer kreftceller, og så er det mye av reparasjonen, eller skjer når du går og legger deg og lar kroppen få hvile og reparere dagens ugjerninger da. Mm. Så Det er jævlig interessant. Kroppen er syk, egentlig. Ja, det er helt sinnssykt. Det er ikke noe tvil om, ass. Ja, vi bouncer videre over til VG. Ja. Yes. Yep. Jeg gjorde det her på mandag. Jeg jobbet ettermiddag, da. Ja. Og ikke formiddag. Så jeg våkna 7 når Rikke sto opp, min samboer. Da lå jeg litt grann i senga, og så sto jeg oppå. Det var helt bekmørkt på både rom og hus. Men jeg holdt tomme selskap, og så når hun dro da, så tok jeg en dusj. Jeg kjørte ikke pisskaldt vann med en gang, men jeg tok faktisk gradvis kaldere. Men helt ned? Eller tok du gradvis til et visst punkt, og så flippet den over? Nei, gradvis ned, ja. Altså, helt i bånd, liksom? Ja, ja. Jeg klarer ikke helt ned. Det er alt for kaldt. Ja, men mindre det er en klikk her som jeg har oversett. Nei, så, ja. Men jeg snakker om å ta den gradvis liksom, litt og litt ned. Fordi jeg tar den litt og litt til det blir sånn til det blir ganske kaldt. Ja. Og så flipper jeg den bare helt i bånd. Åja, jeg klarer ikke helt i bånd hos meg. Det er alt for kaldt. Altså, det blir minusgrader. Jeg ruer på kroppen etterpå, liksom. Nei, men det var ikke så ille for meg, altså, fordi da vet ikke jeg om jeg gjorde det, faktisk. Fordi jeg følte at det ble kaldt, da, men du vender deg jo til det. Ja, fikk du pusteproblemer, da? Nei. Pusteproblemer? Ja, for det... Det var ikke så gærlig, men jeg ble kald, ja. Det ble jeg, det vil jeg si. Ja. Men jeg synes det var kjempe... Da må jeg prøve det her på en ordentlig måte, skjønner jeg. Jeg må oppleve den pustingen, altså. Ja, for det er ikke... Altså, første gang du gjør det her, det er ikke snakk om at du klarer å puste normalt. Greit. Du må i hvert fall prøve det. Ja, gjør det. For du må ta deg selv i å... Du må konsentrere deg for å prøve å i det hele tatt finne en rytme. Ellers så er det sånn... Det er helt sjukt. Jeg skjønner jo det at jeg skal filme det her da. Og så legger vi det på introen på podden, sånn at Sofie blir happy. Ja, vi gjør det beste her. Ja da, men jo, da tok jeg en litt feil versjon av kalddusj da. Kaller det normalt da. Ja, det var det. Ja. Det er en effektivisering av den prosessen uansett. Ja. Men fader oss, bare det å gå ut av dusjen etter du har... dusja, i hvert fall kaldere enn normalt, da. Det er jo bare utrolig deilig. Ja. Helt sjukt. Ja. Ja. Å slippe den der, det kullesjokket når du går ut, det blir jo en god temperatur. Ja. Det blir deilig å ta dusjen, liksom. Det er ganske skadet, for jeg har alltid hatt sikkert rundt 37-38 grader, liksom, når jeg dusjer. Så står den liksom, jeg vipper den ikke over, så alltid på det hakket, liksom. På det hakket, ja. Eller før, ja. Ja, ja det er jo 37. Ja, jeg tror det. Og da blir det iskaldt for meg, da, å gå ut. Mm. Da våkner jeg, da, når jeg går ut av dusjen. Mm. Rett og slett. Ja, men det er bare pain. Ja, det er det. Ja, det er ikke noe digger i hele tatt. Det er mye diggere å gå ut og være komfortabel enn å gå ut
av dusjen og bli ukomfortabel. Mm. For da er du ute og kan fortsette dagen din komfortabel. Ja, så må du haste, ikke sant? Du må raske deg da, med å bli tørr. Du må kjappe deg som faen, ikke sant? Få på klærne. Ja, bare bli ferdig. Ja. men etter det så satte jeg vann på koking, ordet med egg, som ble frokosten. Det er alltid frokosten min. Bare egg? Brødskiver med egg. Brødskiver med egg, ja. Ja. Og kanskje en spekeskinke under der. Ja, innimellom. Jeg må liksom variere litt, for jeg kan fort bli litt lei. De dagene du vil ha det lille ekstra. Ja. Ja, men egg, ass. Det er liksom bare, det er frokosten min, det. Digger det. Ja, digg. Det er god energi. Ja, ja. Og så, ja, satt jeg der da. Kan bare nevne med en gang at jeg gikk ikke ut den morgenen her. Okay. Ja, nice. Så jeg satt inne, men det fungerte for så vidt veldig bra det også. Jeg satt jo på alle lysa inne og følte at jeg kvikta veldig etter jeg hadde spist frokost. Mm. Da følte jeg at nå er jeg ganske opp og nikke, liksom. Og da satt jeg med og jobbet med hjemmesiden i noen timer. Og når jeg var ferdig med det da, så dro jeg på trening. På treningssenteret. Hey. Yes. Det er deilig også, jeg synes det er nydelig. Ja. Jeg får ikke samme treningsøkta når jeg trener hjemme, kontra når jeg er på treningssenteret. Det gjør jeg ikke. Det er sikkert mye med vilje å gjøre det også, men det er en annen følelse for meg, å bare komme ned på treningssenteret og få pusha ut der, altså. Ja, men da er du der for å trene, da. Ja, det er litt lettere det er noe med det, altså. Ja. Og så har du det du trenger til å gjøre det du vil, egentlig. Ja. Ja. Men det er den der mindseten. Mm. Altså, du gjør deg klar for å gjøre en ting, så kjører du ned dit og utfører det, da. Så det, ja, nei, det funker bra da, altså. Og etter treningen så var det egentlig bare hjem, dusje, spise et måltid til. Da er klokka 12:15, typ. Så drar jeg 11:50. Og da var det på jobb, da. Kom på jobben. Fikk beskjed med en gang at vi skal rydde opp etter test. Ok. Yes. Og det, vi hadde tidspress på oss. Ja. Det er ganske sykt, skjønner du, fordi når vi kommer på jobb og vi skal gjøre klar for en test, så har vi en hel arbeidsdag for å gjøre klart testet, men ikke noe, det er ikke noe planlagt tid for opprydning. Nei. Så alle står og skriker i andre enden, ikke sant? Så vi må... og det skjedde ut på en pram, en sånn bryggepram, da. Så du må først løpe over den brua, ikke sant, som pleier å gå til båter fra kaja over, en sånn lang igjen. Løp over der, og så opp masse sånn stillasjetrapper da, og så inn i senter på sånn svær skive som kabelen ligger samlet på da, for så krabbe ned der da, og rydde all søpla og utstyr, og opp de trappene, og så blir det en treningsøkt bare det da, ikke sant? Ja, faen. Helt tragisk. Det er hardt. Ja, det er hardt. Ja, nei, den er skip, ass. Så blir det jo middag på jobb da. For meg, på den middagen her, så ble det Fjoland. Yes. Det var det det ble. Er det stacket opp på Nexons, eller må du kjøpe? Nei, det kjøper jeg. Ja. Jeg pleier som regel å ta med rester, ass, som Rikke ordner for meg. Men det var en mandag, så da var det ikke noen rester. Og da er jeg hjemme igjen 11:30 da, på kvelden, etter rent arbeid. Så da er det egentlig bare å hive i seg mat, som Rikke lager til meg. Det er skikkelig fornøyd med, faktisk. Og så er det senga, da. Så jeg er i seng litt over 12. Ja. Det er jeg, da. Ja. Og da sovner jeg fort. Ja. Da er jeg ganske ferdig. Det er jeg, altså. Men jeg føler fortsatt at jeg har mer energi etter en ettermiddags arbeidsdag, da, enn i dag, hvor jeg jobber formiddag. Mm, ok. Når jeg står opp, kommer hjem etter jobb, da, så er jeg mye mer kjørt, da. I hodet, enn det er når jeg jobber kveld, okay. Eller natt. Men den energien får du på en måte ikke utnyttet når du kommer hjem så sent? Eller er det energien før jobb du tenker? Nei, altså egentlig begge deler da, fordi når du jobber ettermiddag da, så blir det litt sånn, du har dagen din hjemme, og så skal du en liten tur på jobb, ja. Og så kommer du hjem igjen, ikke sant? Mm. Men når du jobber formiddag, så er det stå opp, du skal på jobb, og når du kommer hjem, så er det den lille tiden du har igjen. Det er kortere antall, det er liksom færre antall våkentimer da, når du kommer hjem etter formiddagsskiftet, for det blir så fort mørkt, og du føler at du skal snart legge deg med en gang etter at du har kommet hjem fra det, liksom. Men det er jo sikkert noe som endrer seg nå som det begynner å bli lysere ut igjen, da. Absolutt. Og det vil opprettholde seg lenger, så ja. Merket det. Det har veldig mye å si der, altså, det med lyset. Merket det den helgen som var nå, det har blitt litt lysere. Ja, det har vært deilig. Det har vært for en søndag og dagen i dag også, da. Det har vært nydelig. Endelig får du litt vårstemning igjen. Det har vært sykt deilig. Ja, helt nydelig. Men apropos det her med trening,
utenfor hjemmet da. Jeg kan tenke meg at det blir litt sånn som nå er det mye hjemmekontor, og så er det mye hjemmetrening, så det er litt som du sier da, bare komme seg litt ut av de der fire veggene som vi sitter i, og få et nytt fokus på ting. Alt blir veldig mye innenfor de samme veggene. Så, det gjør det altså, ja. Helt klart. Det. Så det er deilig å komme seg, det er akkurat det, komme seg litt ut. Mm. Ja. Vekk fra huset altså. Ja. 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 Men stå oppe, hvordan gikk det? Etter kalddusj. Stå opp etter kalddusj? Ja, for var det ikke du snakket om, Andrea? Altså, du tok den der kalddusjen på morgenen, og så da startet den der klokka di, og så ble du trøttere på kvelden. Ja, sånn, ja. Merket du noen forskjell på det, at du liksom sovner du noe raskt, eller sovner du alltid? Nei, altså, jeg sovner egentlig ganske så raskt, så fort jeg treffer puta, hvertfall etter ettermiddagen. Det gjør jeg. Ja. Men altså, jeg har jo de dagene hvor jeg må ligge og høre på lydbok, da. Ja. Så det er egentlig en sann dag jeg bør teste en kalddusj på. Ja. For å se om du får med deg noe fra lydboka. Ja, eller om jeg bare passer med en gang da liksom. For det pleier jeg jo ikke å gjøre. Da pleier jeg faktisk å ligge og høre litt før jeg sovner. Ja. Så hvis det har en innvirkning på at jeg liksom pam, energinivå bare skyter i været etter den kalddusjen liksom, og så tømmer seg utover da, så jeg helt ferdig på kvelden. Det er jo helt gull i så fall da. Sjekk ut. Ja. Ja, jeg skriver gjerne opp en dag til, altså, for å se om det, om det forandrer seg noe fra, eller prøve uten den kalde dusjen, eller et eller annet sånt nå. Se. Ja. Alright. Skal jeg kjøre på jeg da? Ja. Jeg tok onsdagen og logget det da, og da hadde jeg på alarm 04.59, for jeg har på den på klokka, så den ringer ett minutt før alarmen ute, for da slipper jeg den her panikkvåkningen. Så har jeg bare vibrering på håndleddet, så våkner jeg sånn jævlig digg av det, og så vet jeg at jeg, okay, jeg må gå ut og ta den alarmen før den ringer og vekker Sofie. Da. Ja, så du våkner og den vibrerer på armen din? Da. Ja, okay. Det er sykt digg, fordi da våkner jeg ikke av det der røsje med en gang at jeg må løpe ut og skru alarmen for ikke forstyrre Sofie når hun sover og sånn. Ja. Det er faktisk jævlig deilig. Så skal jeg bare fortelle deg noe litt komisk nå? Ja. Fordi jeg har en smartklokke, og den har jeg på lading ute i kjøkkenet, og så har jeg flere dager da, hvor jeg har våknet på morgenen etter en sånn alarm som er så jævlig fjernt og så langt, langt borte, aldri skjønt hvor den kommer fra. Jeg har liksom gått ut på radioen og sjekket om telefonen har koblet seg på der på Bluetoothen og sjekket liksom høyttaleren nede da, om den har koblet seg på Bluetoothen eller sånt da. Ikke skjønt en dritt, og det har sikkert vært i to uker da, helt til i dag, hvor jeg våknet av noe som vibrerte og skreik da langt unna, og så går jeg ut, og så er det fucking klokka da som ligger ute på benken der. Ja. Så den tenkte jeg ikke på. Den ligger faktisk og vibrerer, ja. Så, men det, da skal jeg ha den på armen i stedet for. Ja, men det er jævlig smooth. Problemet med Apple Watch er at det er revet batterikapasitet, så hvis jeg ikke har den på lading om natta, så er den sikkert utladet før klokka er 12 på formiddagen. Åh, ok. Ja. Ja. Ja, det er kjipt. Den her varer jo i hvert fall noen døgn. Det er ikke den mest avanserte klokka, men den er veldig nice nok. Ja. Men ja, men det er i hvert fall sjukt smooth. Da hadde jeg sovet 7 timer og 22 minutter. Effektivt 6 timer og 39 minutter. Altså fordi jeg har jeg vet faen, den kontinuiteten i forhold til når du sover da, for det kan jeg jo se, ikke sant? Hvor mye jeg har vært våken og sånne type ting da. Så det er litt gøy egentlig med klokka da. Ja, du ser det på klokka di altså? Ja. Nei, men det er liksom sånn, så jeg hadde jo sovet 7 timer og 22 minutter. Ja. Men da tenkte jeg at jeg har sovet 7 timer og 22 minutter, men så har jeg egentlig bare sovet 6 timer og 39 minutter. Mm. Så det er 43 minutter da, som jeg har vært våken og er det rastløs liksom, eller vridd eller et eller annet? Ja, et eller annet. Så jeg, ja, jeg vet ikke. Så, men jeg var trøtt av de der første 5 minuttene på jeg var veldig trøtt når jeg våkna den dagen her. Men så skrudde jeg på lyset og så videre på badet da, så da fikk jeg jo ganske ja, våkna bra opp der. Og så trente jeg 05.25, så tok jeg en kald dusj 06.00, og da, det jeg gjør er at jeg tar sånn der 5 sekunders nedtelling, for det hørte jeg, det var en eller annen meld, nå husker jeg ikke hva hun heter, men det var i hvert fall det å, det kan jeg nevnte tidligere også, men du skal i hvert fall telle ned fra 5 da, hvis du skal gjøre en ting som du på en måte gruer deg til, eller du havner i et eller annet dårlig tankemønster eller noe sånt, så skal du bare bryte inn og telle ned fra 5, for da avbryter du tankemønstret ditt, så du aktiviserer en annen del av hjernen din. Da. Så hvis du gjør det, så er det mye lettere å gjennomføre det. Så hvis du sliter med å stå opp på morgenen, så kan du bare tenke 5, 4, 3, 2, 1, og så går du ut av senga. Så er det sykt mye lettere å gå ut av senga, enn hvis du bare ligger der og bare, å faen, nå må jeg stå opp, nå må jeg stå opp. Nei, nå må jeg stå opp, ass. Så prøv det. Jævlig nice. Så jeg gjør det når jeg skal dusje, da, når det ikke frister i det hele tatt. Kald dusj, så teller jeg den fra 5, og så flipper jeg den over. Ja.
Så da hadde jeg i hvert fall 20 sekunder i den kalde dusjen. Og når jeg går ut av den, så jeg har notert euforisk, for det er sånn der, jeg får en sånn euforisk følelse når jeg går ut av dusjen. Det er sånn der, det er nesten så jeg begynner å småle, liksom, for det er, sånn der, det er så jævlig digg da. Det er jævlig, ja. Okay, det er sykt. Ja, ja. Men det er, du føler deg helt sykt pigg etterpå. Mm. Og så er det, som dere var inne på, det er deilig å gå ut av dusjen da. Mm. Slippe den her, for det er det kjipeste med å dusje, det er faktisk å gå ut av den dusjen. Det er det også. Men nå blir det faktisk utrolig deilig. Så det var 06.00. 06.20, da satt jeg meg ned og mediterte. Så da mediterte jeg faktisk 30 min den morgenen her, litt lengre enn jeg pleier å gjøre. Men da demper jeg lyset når jeg mediterer. Så jeg ble jævlig trøtt da, og jeg hadde jo ikke sovet så godt den natten her heller, så jeg følte meg egentlig veldig trøtt gjennom hele greia da. Men da kommer det jo dypere i meditasjonen nå sikkert. Ja, men jeg følte seriøst, det føltes nesten ut som jeg sovnet et par ganger. Jeg gjorde jo ikke det da, men det føltes nesten sånn, så jeg var liksom helt på nippet å sove da. Så jeg vet ikke, men det var jo avslappende da, men jeg følte meg jo veldig trøtt da. Men så 06.55, da ble det en minifrokost for å unngå kaffe på tom mage, rett og slett. Så da spiste jeg en sånn røkt svinekam. Det var noen rester fra gårsdagen. Og så var det jobb, 07.00, for da kastet meg bare i meg den der svinekammen. Og så 08.40, da spiste jeg en tidlig lunsj, for det passet bra med tanke på at, med tanke på Sofie. Så spiste jeg kyllingvinger. Altså jeg spiser jo null karbohydrater til vanlig, da prøver jeg å spise. Så det er derfor det ikke kommer noe tilbehør til maten der. Så da var det kyllingvinger til lunsj. Jeg var egentlig ikke så veldig sulten da, men ettersom det passet bra med Sofie, så kjørte jeg bare på. Så var jeg ferdig på jobb klokka 3. Og da var jeg, altså jeg var litt sånn småtung i hodet den dagen her, altså. Ja. Så jeg var liksom litt sånn trøtt, og det her var liksom ikke beste da, så det var litt komisk at det var den jeg skulle oppe. Ja. Men fair enough. Så 15:45, da tok jeg faktisk og stakk huet ut av verandadøra, og bare lufta huet, og bare tittet litt ut og fikk litt lys i øya da, litt ref det vi hadde pratet om. Og da merket jeg da kviknet jeg til. Ja. Det hjalp. Men fikk du litt den der at du nesten svir i øya da, eller? Ja, jeg tittet opp, så bare, ja, faen, ok, ja. Det sa André at jeg ikke skulle gjøre, så da tittet jeg litt ned igjen. Ja. Men jeg merket det svei i øya, ja. Og så 15.30, da hadde jeg møte med Appsmaker Store. 16.30, da kjørte jeg Wim Hof sammen med Sofie. Og så da begynte sulten å komme litt grann. Da var det jo brått 8 timer siden jeg hadde spist. Så spiste jeg middag en time etter det. Og så da ble jeg litt sånn slapp igjen etter middagen, kunne ha sovnet, skrev jeg, 19.00, da hadde jeg holdt på med appen, og var trøtt da, og så la jeg meg 9:30 da. Så jeg var egentlig bare jævlig trøtt den dagen her. Ja. Og det som også var komisk selvfølgelig, var jo dagen etter, så var det drittungt å stå opp. Oi. Og jeg sto opp 05.00 da også, ja. Men da var det var helt jævlig, så da var jeg helt drittrøtt frem til klokka 7. Men hvorfor tror du at det ble sånn da? Jeg har ikke peiling, ass. Jeg må bare sove dårlig. Nei, jeg vet hva faen det er. Men det er litt interessant da. Har du jo et referansepunkt der da, i forhold til å kjøre en ny test, og bare se om, ja, da funker faktisk ikke det for deg kanskje? Ja, mulig. Ja, ja. Men det skal sies da, at jeg har jo egentlig startet på, det var litt komisk, fordi du begynte å snakke om det her med kalde dusjer, ikke sant? Så jeg tok jo den første kalde dusjen min på mandagen. Og så på tirsdagen så ble jeg og Sofie enige om at vi skulle kjøre det kurset til Wim Hof. Og da var det jo den her pustøvelsen og sånn. Og da kjørte vi den runden der, og så dagen etter, eller så på kvelden, husker jeg ikke helt. Men da fant jeg ut at det neste step i den Wim Hof-kurset, det var kalde dusjer da. Så det er det, ja. Ja, ja. Og Sofie, okay. Det var så jævlig bra, for hun skulle jo være med på den der challengen her, så sa jeg, bli med på den liksom. Det var 10 ukers utfordring i greiene her da. Og det var ikke sånn at du bare fikk med henne, det krevde litt jobb. Ja da, ja, det var liksom sånn der, ja ja, det var, hva skal jeg si, jeg måtte liksom overtale litt, men nå tenkte jeg at hun, for hun har vært med litt av den der Wim Hof-pustøvelsen, ja. Og hun begynner å få litt sansen for det da. Så da var hun med på den her, og så var det så jævlig komisk da jeg så bare at han ba oss ta kalde dusjer, og hun bare, nei, ikke faen liksom. Jeg bare, vet du hva, du sa du skulle være med på den der challengen her.
Så sa jeg, hvis du ikke blir med på de kalde dusjene nå, så skal jeg si til alle at du var den som ble med på en utfordring og ga deg dagen etter. Da er du alltid den personen. Så. Da fikk Pipa en annen låt. Ja, altså, du må jo bare bli med da. Ja, ja, så jeg tror du har tatt litt sånne der Vegard kalde dusjer. Så. Ja, shit! Så, så. Ja, nei, så hun har prøvd i hvert fall, hun sier at hun tar det kaldere og kaldere da, så jobber seg ned mot det kaldeste. Faen, altså, nå skal jeg begynne på i morgen tidlig. Ja, gjør det. Det var det. Men så det var litt komisk, for da hadde jeg jo allerede startet. Så den uka som har vært nå, så har jeg faktisk kjørt 6 kalde dusjer av 7. Det er ikke verst. Det er ikke verst. Ja, så nå skal jeg bare fortsette å gjøre det hver dusj, tenkte jeg. Ja. Og det blir jo bare lettere og lettere. Det gjør det, vet du. Det gjør så, det. Du vender deg til det. Ja. Men det er litt kult at det er så mye av det vi snakker om går igjen hos flere forskjellige mennesker som er opptatt av å optimalisere hverdagen sin. Da. Mm. Det er kalde dusjer, og det er pusting, og det er søvn. Og det er liksom de der, det er den røde tråden vi snakket litt om i sted. Den går igjen veldig mange steder, så det ligger noe i det. Ja, så, vi må bare, jeg synes det er kult at vi prøver litt sånn forskjellige ting og snakker om det og ser hva som funker for hverandre. Og så er det ikke sånn at alt som funker for meg, funker for deg og... vice versa, men det virker som om mye av det er velutprøvd, holdt jeg på å si. Ja. Det er det, altså. Men jeg tenker også litt det der med den der kalde dusjen, da. Det sitter så jævlig langt inne, liksom, og vri den der. Altså, jeg kjenner at hele kroppen min kriger imot meg, nesten som jeg bruker 2 hender for å vri rundt den der jævla handelen, da. Ja. Men det er sjukt digg. Mm. Men jeg tror det er mye det også, at du på en måte... Det er en seier. Det er en seier, ja. Skikkelig seier. Så det er bra. Ja, og så er det noen fysiologiske endringer som skjer da, i tillegg, så du har både den der mentale mestringen, og så har du den fysiske effekten av det, så det er kult. Vi må kjøre flere ting. Flere ting som Vegard kan gjøre halvveis. Da fikk det en vei. Ja, nå stikk det. Nei, jeg vet ikke. Vi må ha noen flere challenger da. Ja, vi må det. Vi må ta det med etter hvert. Bra, men ja, ukene ellers da, har det vært noe fornuftig? Jeg har veldig lyst til å høre om floatinga di nå. Det er lenge siden det har vært noe update på den fronten. Ja, ja, og det kan jeg egentlig, jeg har egentlig skrevet ned her også. Fordi jeg har jo letet etter noen å dele lokalet med. Og så kom litt ubeleilig den der vanlige karsegreiene da. Og jeg har jo jobbet for å finansiere... For det er jo ikke gratis, det krever en investering på cirka 400 000 for utstyr og sånt nå. Og det har jo jeg snakket med banken min om å finansiere opp på den tomannsboligen jeg eier. Og da, det ryker jo litt til helvete hvis jeg må koste på en del i forhold til den vanlige karsen nå. Så jeg har satt den litt på vent til jeg har fått tilbakemeldinger fra forsikringsselskapet. For det som er så... jævlig komisk her da, det er at det er tragisk egentlig, det er at i dag så solgte jeg bilen til Kristin, og det har på en måte vært også et punkt ting har hengt på da, fordi den har stått på meg, ikke sant? Mm. Så jeg har bindt opp kapital der, mens jeg egentlig har trengt å hente ut kapital fra tomannsboligen min, og ikke fått utnyttet det da, på grunn av den bilen. Så fikk jeg solgt den i dag, og den har ligget ute for salgs i flere uker, ikke sant? Mm. I dag... Og nå har jeg den der vannlekkasjesaken hengende over meg. Så nå er jeg litt på stedet hvil. I forhold til, alt er jo på en måte klart, da, tegninger og alt sånt nå. Men heldigvis så har jeg jo ikke, jeg har ikke noe rush fra han som jeg har dialog med på plasseringen da, eller på lokalet. Nei, heldigvis. Så det er helt greit for han at det tar litt tid? Ja, ja, han har egentlig vært litt sånn at han har lyst til å ta det rolig, egentlig. Mm. Litt sånn, sikkert klok av skade også, at når man skal starte om en nytt, så tar ting tid. Ja. Så han har jo drevet med eiendom i Gud vet hvor mange år. Ganske mye ansvar rundt omkring, og mye eiendom rundt omkring. så sånn sett så er det jævlig trøttsomt med hele opplegget. Men samtidig så... får man bare ta en ting av gangen, og spesielt det der lekkasjegreiene, sånn som vi snakket om sist, at det er bare et nytt hinder i veien som jeg må klatre over da. Ja da, og, men får du litt den der, ok, men nå kan jeg, da kan jeg like så godt vente og se hvordan det går med nøy da, hvis det skulle gå veldig bra, ikke sant?
og da får du liksom, da får du først tatt en øy da, og stabilisert deg litt grann der, og så ja, kan du begynne på floatinga liksom. Jeg må innrømme det, at det er på en måte et, nesten en litt sånn der, ja, da kan jeg i hvert fall gå 100% på nøyd og legge det litt til side, sånn som du sier da. Mm. Det er nesten en litt sånn, hva skal jeg si, ikke lucky break, for det er det jo definitivt ikke hvis det koster meg 400 000 å reparere en annen manns eiendom. Det vet man nok igjen da. Og det gidder jeg ikke å bruke så mye energi på, men at jeg kan jobbe med nøyd fremover da, sammen med Espen. Og jeg og han har jo en god, hva skal jeg si, vi har en god dialog nå, et godt driv i forhold til det vi holder på med. Så nå har vi jo lagd ferdig beskrivelsene på appen, og vi har terms, og vi har nettsiden opp å gå, og vi har fått inn merch på nettsiden, som er en litt sånn side hustle som vi synes var litt vittig og litt morsom å ha der. Ja, kult. Ja, veldig kult. Så nå, jeg har også fått det inn i appen da, som en sånn ekstra button å trykke på merch, så kan du kjøpe det i appen i tillegg, så det er sånn som vi snakket om sist. Kult. Nice. Så nå fikk vi beskjed fra Apps Maker Store på fredag om at de har sendt inn til Google og Apple, eller ja, Apple. Fett. Ja, så da var det 5 dager eller noe sånt, de regnet med at det gikk, før det var noe online. Kult. Shit, den er snart ut da. Da er det jo snart lansering da. Det er jo. Helt sjukt. Så bare få kontraktert flere restauranter nå, så er det bra. Veldig bra. Så har vi fått Vips, så det er bra. Ja, ok, så du kan betale med Vips via appen da. Ja, så nå har vi bankkort og Vips. Fett. Ja, det er digg. Ja, det er jævlig kult da. Ja, fordi Vips, det er liksom nordmenn må ha Vips, føler jeg i dag. Har du ikke Vips i nettleseren din, eller i nettfunksjonen din, så er du ikke med i tiden liksom. Neida. Så når de velger den bestillingen de vil ta da, og trykker bestill, så kan de betale med Vips. Ja. Fy faen, det er jo dritnice. Ja, det er lettvint. Ja. Altså, jeg tror nok du tjener noen måltider på det. For det er mange som er der, så bare, fuck, jeg må finne bankkortet. Ja, det hadde jeg ikke her. Altså, nei, ta Vips i stedet. Ja, det kan være de står inne i restauranten og egentlig ikke hadde tenkt å bruke, og så kan hakke restauranten Vips. Så spør jeg, nei, men appen har Vips. Ja, ikke sant? Ja. Så det er nok ikke dumt det. Nei. Erfarte vi en annen ting da. Man lærer jo så lenge man holder på med det greiene her. Det er noe voldsomme gebyrer på sånn Stripe, altså den andre kortbetalingsfunksjonen da. Mm. Det var sånn, på en bestilling på 10 kroner, vi kjørte en sånn testbestilling, testbetaling, og da satt vi igjen med 7, så da tok de gebyr på, wow, det var 7,2 eller noe sånt, 28% liksom? Ja. Fuck! Men samtidig da, på en bestilling på, var det 1300 kroner, så tok dem 33 kroner. Så det henger jo ikke sammen. Nei. Så det må være en annen liten skrift vi ikke har fått med oss der. Ja. Alt blir gjemt i den lille teksten. Ja. men hvordan er det på Vipset? Hva tar de? Tar de noe for det? Nei, du må høre med CTO Espen også. Jeg har overlatt det til han. Jeg synes det er litt digg, samtidig som det er vanskelig. Også bare, for jeg synes jo sant det er litt interessant å jobbe med. Mm. Og føler jeg har lyst til å ha kontroll på det. Så jeg synes det er litt vanskelig å slippe det til noen andre, men det har også vært veldig digg. Han har tatt Stripe og Vips, og sørget for at det er opp og nikke. Ja. Ja, det er nok viktig altså, å drive og fordele litt, ja, så ikke man har en finger med i alt, liksom. Ja. Sånn der, ja, jeg tror det er veldig viktig. Delegere litt, og bli enige om sine arbeids- eller ansvarsområder. Ja. Det er litt det du sier, da. Altså, jeg vet ikke hvor mange sånne quotes jeg har sett, eller forslag da, fra de som har klart det. Og så bare gønn på, og så tar du problemene når det kommer, liksom. For det kommer til å komme. Ja, ja, ja. Du kan ikke alt fra start. Nei. Du må bare oppleve det, og bare deale med det når det kommer, altså. Mm. Det er veldig satt. Hva heter det? Most viable product? Er det? Ja, sikkert. Jeg tror det er MVP der. Most, enten valuable, eller viable. Sikkert viable. Ja, for det er det beste du kan få til akkurat nå, liksom. Ja. Og det er det som er inne nå om dagen, at du må teste det. Ja. Du må ut med det, fordi hvis du ikke får det ut, så skjer ting så jævlig fort i samfunnet, da. Ting endrer seg, sånn, så du får ikke produktet ditt til å interagere med både brukeren og andre systemer som er ute, og da plutselig så henger du etter, når du endelig har fått ferdig ditt perfekte produkt, og så er det utdatert, ikke sant? Ja, ja. Da har det plutselig kommet noe annet, da, som bare... Ja, ja, kommet noen andre funksjoner som du ikke har implementert, for eksempel, da. Typ Vips. Mm. Sant, ass. Ja, så... Det er en veldig kul måte å tenke på det på, fordi jeg har alltid også vært redd for det greiene her, og skal jeg skape noe, så skal det være, ikke sant, det skal være 100% vanthet og perfekt og sånt, noe, men det
kommer ikke til å fungere i dagens samfunn. Før internett, før i tida, så hadde det sikkert vært bra. Når du skulle strikke den peneste genseren eller et eller annet sånt, så kunne det kanskje slått an. Mm. Men det går jo nesten ikke da. Så jeg bare tenker, så ting tar tid, ikke sant? Når du begynner å holde på med en app da, hvis vi tar app. En plattform. Ja, en plattform, ja. Mm. Og så vi kom med en idé da, og de utvikler det her. Vi får det ut, og så har vi flere ideer. Men altså, det tar lang tid da, for de å gjøre ferdig det her for oss, ikke sant? Mm. Og hvis vi bare hadde holdt det her for oss selv da, og ikke latt andre få prøve det, så hadde vi aldri fått noen tilbakemeldinger. Nei. Og hadde vi aldri lært av kanskje de første feilene vi gjorde da, som vi kunne tatt med videre. Det er veldig sant. Så det ville bare krasjet med en gang. Mm. Ja, helt klart. Ja. Men jeg ser jo det på, for jeg merker også det, så jeg er jo litt sånn perfeksjonist da. Jeg er også der at jeg vil liksom ha det perfekte greia før jeg gir det fra meg da. Ja. Men jeg ser jo, det er jo helt klin umulig. Så jeg er veldig glad for at vi har gjort det som vi har gjort, og tatt det nå stegvis. Mm. For det dukker opp, man får så mye gode ideer underveis også da. Ja. Og når du lar en ting modnes litt, sånn som når alle vi går jo på en måte og har det her baken i hodet, og når jeg sier det, så mener jeg det på en veldig positiv måte. Det er ikke sånn at jeg går og stresser over det, men jeg går hele tiden og tenker på det, og prøver å tenke nye muligheter, løsninger her og der, og hvilken retning vi kan ta det, og det ligger hele tiden og bakke her da, men igjen da, på en positiv måte. Og da er det sånn der at selvfølgelig kommer man på ting underveis da, når det her får lugge og modne seg litt oppi der, så dukker det brått opp nye muligheter. Gjør det, ja, så er det egentlig å få implementert dem senere også, da. Ja, det er det. Ja. Absolutt. Så det var egentlig, vi snakket om floatinga. Så det er egentlig det er veldig trist, fordi man må være på en måte i så godt driv da, frem til det stoppet opp der. Ja, ja. Men plutselig, vet du, så bare slår den appen så jævlig an, ikke sant? Ja. Så du, pengene bare ruller inn. Så skjønner du at, ok, men det er ikke noe stress. Det er, bare det er ikke noe stress for meg å ta den floating-biten da. Ja. Ja, men det er jo håpet. Det kan hende at det her var på en måte meant to be, og at man skulle roe ned det, og så få fullt fokus på noe annet. For det er vanskelig å ha flere ting liggende, eller hengende opp i lufta samtidig som man skal ha 100% jobb for å ha en inntekt og ta vare på kjæresten sin. Ikke minst. Det blir utrolig mye faktisk. Veldig, veldig mye. Men er jo i gang da. Har lagt et fantastisk grunnlag. Så jeg har allerede skapt, det må jeg trøste meg selv med, skapt mye verdi i forbindelse med floatinga. Og hvis du tenker budsjetter, dokumenter, alle mappene som ligger på datamaskinen med forskjellige typer ja, informasjon da, som jeg har sortert ut og ordnet med, og tegninger og kontakter. Og, så det ligger der. Det er en verdi, så noe er skapt allerede. Så er det bare å blåse liv i den så fort man får muligheten da. Ja, og ikke bare det da, alle erfaringene du har tatt med deg også. Han der, det er litt kult, Jim Rohn, han sa jo i forhold til han mentoren hans, Earl Schauf, han hadde sagt det, Jim Rohn, det her var før han liksom begynte å bli inn på business og de tingene her. Mm. Så når han var sånn 24 eller et eller annet, så han hadde sagt det, ja, du er en ung fyr, hvorfor prøver du ikke å bli en millionær? Og han bare, ja, millionær, det høres jo bra ut, det er en fin titel liksom. Ja. Og da var det sånn, ja, men det er ikke den millionen som har noe å si da, for den kan du bare gi bort egentlig etter at du har fått den. Han bare, nei, faen, jeg kan gi den bort liksom. Så sier han, jo, for det har ikke noe med, det har ikke noe med pengene å gjøre da, det har noe med karakteren du blir, eller må bli da, for å klare å komme deg dit. Mm. Og det er jo litt det her da, så du har vært gjennom mye, fått det veldig mye, lært deg veldig mye, og så det er bare å ta med seg den erfaringen der videre da. Ja, ja. Bygge jo karakter hele veien. Du må snakke med folk som du vanligvis ikke hadde snakket med. Ja, ja. Det er noe med det. Det er fett. Så du har jo pitchet ideen din, og møtt folk, og call-calla, og som du sier, all den dokumentasjonen og budsjetteringen du har gjort, altså det er jo masse verdifullt her da. Ja, ja, masse å jobbe videre med, ikke når minst. Det åpner seg muligheter for det. Ja, for jeg skal ligge i en av floating-tankene dine når vi begynner her, André. Null stress. Det skjer. Altså, det er jo også kanskje veldig positivt da, når du begynner å bli klar for det her igjen da, og ta fram de papirene, budsjettene og se på det, så kanskje du har et helt annet syn på det igjen da. Mm. Ser at du, ok, men der kan jeg gjøre enda bedre. Ja, absolutt. Ja, jeg gleder meg som
faen, jeg. Det er fortsatt Afloat Halden som kommer ned i byen her. Ja, det må skje, ass. Ja, og så er det er fortsatt steg 1, floatinga, og så er det steg 2, disse bastuene som ligger ute i, ute i vannet. Klart. Det så jeg faktisk på en sånn serie her for litt siden, ass. En sånn reality-greie som gikk på TV-en. Det var noen norske kjendiser, noen kalde kjendiser, som tok det, da. Og det så så sykt deilig ut. Nei, okay. Jo, det gjorde det. Satt der, og så den tok seg en øl, da. Jeg bare tenkte, fy faen, det så også nydelig ut. Og bare hoppet i vannet og satt seg inn igjen. Ja, deilig. Og bare chillet der på kvelden, da. Ja. Det. Storbyene har det, vet du. Ja. Ikke de små. Det må til. Kjørt. Så, yes, det var vel kanskje oppsummert litt i, var det uka mi også, eller? For vi har, ja, jobbet med, gjort ferdig beskrivelsene og nettsider og får appen ut sannsynligvis da i løpet av uka. Mm. Konge. Nice. Ja, det blir dritt nice, så da, det var en ting til jeg skulle si. Jo, vi fikk nøyd, fikk en henvendelse fra en ung haldenser. Som lurte på om vi trengte en sosiale medier ekspert som til å hjelpe oss på sosiale medier. Da. Så det var litt kult. Ah, ja, moro. Han reached out. Så. Wow. Kult. Så jeg sa det at ja, ass, det trenger vi. Så lenge du kjenner eller jobber pro bono selv, så er du hjertelig velkommen til å hjelpe oss. For vi har ikke budsjettet til å stille opp noen betalinger med det første. Men det er en investering i Nøyd, altså. Mm. Det trenger vi etter hvert, altså. Kult. Ja, ja, 100%. 100%. Ja, fordi det er mye jobb og mye greier, og det er, jeg tipper at det er mange som, og spesielt yngre da, han er ung, han er 16 år eller noe sånt nå. Ja. Sikkert mye bedre enn det, på det, enn det vi er. Ja, helt sikkert. Ja, men er det ikke det? Så det sitter i fingrene på, så du blir født med telefonen i hånda. Mm. Jeg gjør det nå, altså. Jeg så på en kollega som er 21, han har blitt reklamasjonsansvarlig nå, rett fra lærling og til reklamasjonsansvarlig, så han har egentlig gjort det ganske bra. Men han jeg bare så på Snapchat, så har du sånn score på hvor mange sendte og mottatte snaps du har. Jeg tror jeg har sånn 60, nei, 40, mellom 40 og 60 000 i score. Så jeg har sendt og mottatt 60, eller 40 til 60 000. Han hadde 3,2 millioner i score. Wow. Ja, ikke sant? Det her var ikke en positiv wall, det har jeg sagt, altså. Det her var bare what the fuck. Ja, ja, det er sånn, men han sier at du skulle sett venninna mi, liksom. Hun har 4 millioner. Bare sånn, ja, ok. Det var litt av en brag. Altså, men det er bare sendte snapper, liksom? Nei, det er sendt og mottatt. Sendt og mottatt? Ja. Shit, men det er mye, ass. Det er mye. Det er helt sjukt. Ja. Jeg synes jo 40-60 var mye, men... Ja, jeg også synes det er mye, men ja. Det er jo åpenbart ikke veldig mye, da. Ja, for faen. Så, men det sier jo litt om den generasjonen, da. Hvor de har vokst opp med det, ikke sant? De fikk Snapchat når de var, jeg vil si, 13, da. Mm. Eller 10, kanskje, til og med. Ja. Mens vi fikk det når vi var 18. Nei, jeg fikk det mye senere, altså, fordi jeg skulle spare penger på telefon. Så jeg var den eneste som hadde en telefon som ikke kunne få Snapchat. Ah, ok. Ja, det var gøy. Ja, så når er det når ekskludert? Nei, jeg følte meg jævlig utenfor, faktisk. Jævlig bra. Men akkurat den biten der med å la en person som kan og ønsker ta over den biten der, sosiale medier, det er smart, altså. Ja, absolutt. Det er smart. Ja, de liker det jo, de synes det er gøy. Det er sånn der, jeg synes ikke det er kjempegøy. Nei, faen, jeg har automatisk fått ansvaret på Jensen og Sjela også, i forbindelse med å legge ting på Facebook og Instagram og sånt. Det er tidkrevende, og det er liksom ikke noe som ligger naturlig for meg heller. Jeg prøver så godt jeg kan, da. Ja. Jeg føler jeg gjør noe riktig, men det er ikke helt min greie. Du bør ha en som er markedsansvarlig, som holder på med det, liksom. Ja. For du må dedikere en god del timer av arbeidsdagen din, og det får ikke jeg til, rett og slett. Ikke sant? Men det som hadde vært litt kult er å få ned en sånn som personen her, da. Spørsmålet litt hva slags planer de har for fremtiden også, men de kan jo faktisk bygge opp sin egen portefølje, da. Mm. Og gjøre det i regi av dere, og ha det her til å vise til senere også. Mm. Så det kan være en verdi for dem også, ja. Hvis de har lyst til å gå videre innenfor noe av den retningen, da. Det var litt sånn som søskemannen mitt, Marius, da, anbefalt oss i forbindelse med hvis man skal utvikle videre på appen, og kanskje, jeg tenkte i etterkant også, utvikle en helt
ny app på en egen plattform utenfor Apps Maker Store, mm. ved siden av mens Apps Maker Store-plattformen bygger seg opp da, ja. Og bygge opp en helt ny en som skal bli den ultimate som jeg snakket om før i forhold til med leveling og health points og mana points og det greiene der, og la reach ut til studentene på remmen som går i IT eller et eller annet sånt nå, og la dem begynne prosessen. Det ikke sikkert de får for ferdigstilt, men begynt å skapt grunnlaget for det, for eksempel. Altså, det jo bare å forhøre seg. Man taper jo ikke noe på det. Nei. Det kan være lurt. Og det litt samme med en sånn type fyra da. Bare forhøre seg. Du kan gjerne jobbe for oss, og da skaper du verdi for oss, og du har noe å vise til i fremtiden. Mm. Så det kan godt hende at det en idé. Absolutt. Helt klart. Altså, det jo brått. Ja, bare noe de synes gøy da. De liker jo å bruke tid på uansett. Mm. Så det... Jeg så han fyren her, han 16 år, han er med i en eller annen sånn UB-bedrift eller noe sånt, en ungdomsbedrift, som heter Antiband. Så hørte du om det? Nei. Nei, det et bånd som du kan ha på armen, som sånn integrert antibak. Så du bare trykker på båndet, og så bare... Åja. Nei. Jeg hadde bare utnyttet situasjonen bra da. Ja, det var litt kult egentlig. Ja, ja. Litt smart faktisk. Ja. Nice. Artig. Ja, ja. Nei, men kult. Ja. Spennende nyheter da. Ja, det var litt moro. Da det folk som følger med i hvert fall. Ja, ja. Dritkult. Det sant altså. Ok, skal jeg ta uka mi. Som sagt, så har jeg jobbet ettermiddag, ikke her. Men jeg har også holdt på med hjemmesiden. Jeg fikk den opp til 74%. Det gjorde jeg. Det ble ikke 75, men det ble 74. Det er bra. Ja. Så da det som gjenstår der nå, det den liksom... Når jeg testet det jeg klarer å teste med å få layouten til å bli så stor da, sånn som dere har, André, at ja. Den dekker... dekker hele vinduet. Dekker liksom. Hele vinduet, ja. Og det... Ja. Jeg har liksom tenkt at før jeg spør, så skal jeg prøve alle forskjellige varianter først, altså. Mm. Ikke sant? Så ingen bare kan ta, hvorfor gjorde du ikke bare sånn? Og så bare, ah. Ja. Ja. Men jeg har i hvert fall prøvd det jeg klarer å komme på da, og det jeg har fått ut fra YouTube-videoene. Så nå går jeg rett og slett for å spørre Andreas Hambekk om litt råd. Så tenker jeg bare at jeg bare lager til noen bilder og sånn, altså av hjemmesiden, og bare sender det til han og forklarer problemet mitt, da. Så håper jeg på at han kan hjelpe meg med det. For jeg har ikke lyst til å gi en person passordet og brukernavnet og si fix. Nei. Jeg vil at de skal si til meg hvordan jeg kan gjøre det, så jeg vet det. Ja, men ja, det er veldig, en veldig lur måte ja. Å hjelpe. Mm. Ja, og utenom det så har det ikke skjedd så fryktelig mye. Altså, jeg skulle egentlig legge ut en video denne uka her, men det har jeg ikke fått gjort. Så det litt synd, men da kommer den uka som nå. Mm. Det gjør den, ja. Så har vi hatt arbeidsdag da, for jeg har nemlig ikke fått vært med på Apps Maker Store-møtene, siden jeg har jobbet kveld. Så jeg har gått glipp av det her da, men vi hadde jo en fin arbeidsdag på lørdagen, hvor vi fikk gjort veldig mye, og det ble jævlig bra også. Super fornøyd da, setter jeg en dag der. Ja, ja, veldig moro. Ja. Så det, ja, det er vel for så vidt det jeg har gjort da, denne uka her. Bra. Mm. Jeg har sett deg en mail til Eurofins for å høre litt med tanke på dette med grovfor-analyser og sånn, for jeg har begynt å jobbe videre, som det står der også, med denne kraftfor-implementeringen. Men da må vi også optimalisere grovfor-løsninger sånn som man i dag. Så vi har egentlig laget et veldig godt forslag nå til hele fôrkalkulatoren. Mm. Så det er sjukt kult. Så da har vi fått lagt til en fôrplan, lagt til historikk har vi gjort, og vi har lagt til en sammendragsfunksjon og budsjett yes. i denne fôrkalkulatoren. Så du kan rett og slett se da, hvor mye penger du bruker på alt sammen. Da. Ja, mengden. Ja. Kan du ta det på alle hestene dine, eller bare en av hestene, ukentlig, månedlig, årlig, så da får du egentlig all den infoen du trenger. Ja. Så det var litt kult, jeg hadde besøk av hun Helena Gullis da, for jeg hadde spurt henne for en stund tilbake om hun ville komme inn om bare for å se på treningsloggen og komme noe feedback der. Og da passet det i dag, ja. Så ble det litt sånn spontant, så hun var innom i sted. Og da viste jeg jo treningsloggen så langt da, det som kommer ut nå, for det kan jeg også nevne da, treningsloggen, den blir publisert mest sannsynlig i morgen. Og da kommer den da er den også til godkjenning da, så da kommer den sikkert ut kanskje i slutten av uka, eller starten av neste uke, tenker jeg. Ja, nice.
Det er fett. Ja, det er fett. Så hun tittet på det og syntes det var drittfett. Så hun sa at det var typ akkurat sånn som hun hadde sett det for seg. Så bare... deilig. Nice. Det er god feedback. Ja, så hun kommer til å bruke den da? Ja, hun gleder seg at han kom ut. Så jeg tenkte at hun må være superambassadør eller noe sånt. Hun må få et eller annet. Ja, ja. Hun starter for gratis. Vi skal se hvor det går etter hvert. Men hun har jo kommet med mange tips da. Ja, så hun har det. Selvfølgelig. Så det har vært kjempebra. Så, men det som var så kult da, det var at det kom på at hun kunne jo få en sånn her testbruker. Ja. Ja, så, for da kan hun starte å bruke appen allerede nå, da begynne å teste ut funksjonen og så videre. Ja, shit. For hun var jo Android. Ja. Så, ja, så det var kult. Så da skal jeg sende går en mail hennes til de utviklerne nå i morgen. Og da får hun den testbrukeren, så da starter hun allerede å teste den. For hun får jo med seg all den informasjonen over på den ordentlige appen. Når den er klar da. Ja, det er jævlig nice. Men da, da kan jo hun også ta noen bilder da, og sende det til oss, som vi kan bruke... Ja, det går jo også an. Ut fra hva hun lager da. Ja, ja, absolutt. Så, så det er veldig moro. Så viste jeg jo da i tillegg denne fôrkalkulatoren da, og gangen i den. Og det synes jeg også var kult, for hun lager, hun trener jo andres hester. Så hun har jo, hun må jo budsjettere det greiene her i Excel og sånn, fordi hun tar jo betalt fra de hun trener hestene for, i forhold til hvor mye hun fôrer de og sånn, ikke sant? For det skal ikke hun betale for. Så da slipper hun basically det Excel-arket også da. Kan du få det inn i appen nå? Så det var jo spot on da, så det var dritkult. Helt rått. Men hun er jo ikke en sånn som bruker analyser til vanlig, hun får jo på feelingen. Ja. Men det vil fungere for det, for hun kan jo få bare sammendraget for da kraftfôrbiten, eller det tilskuddsfôret som hun får med da. Fett. Så det var veldig gøy, ja. så det har kommet et stykke på vei der. Det er fortsatt mye som gjenstår da, for den blir ganske stor den biten der. Vi skal få inn flere næringsstoffer og sånn også, så det... Så kraftfôrimplementeringen blir på en måte typ likes, en like stor bit som treningsloggen da? Den kan nesten bli større faktisk. Ja, den vil nesten bli større. Jeg tror at den blir en del større også. Ja. Fordi, og så har vi også lyst til å ha med kartfunksjonen da, ved siden av det igjen. Ja. Bare for å få trekket inn ganske mye da. Og, altså, det, som sagt, så tar du litt tid, ikke sant? Så jeg tenker når vi først har muligheten da, så får vi bare peise inn ganske mye da. Ja. Så de får en litt... ny stor opplevelse igjen når det først kommer. Yes. For planen vår nå er jo egentlig å se på Innovasjon Norge-lån. Og der kan du få maks 1,5 mil. Du har 40% egenkapital. Og det er jo 600 000. Og vi har jo investert i spenna inn i appen, så vi må høre om det er en liten vei rundt den da. Ja, fordi det her er jo egentlig bare en fortsettelse på det samme prosjektet. Så, for det er ikke sånn at verdien i appen, eller i bedriften nå, kan stilles som egenkapital. Det er det vi lurer på da, om du kan sette sikkerhet i appen liksom, akkurat som du kan gjøre i bolig. Om det er samme prinsipp her, eller om vi faktisk må stille med eget penger da. Ja, for jeg vil jo tro at du, altså sånn som jeg tolker det, så er det at du skal vise dem at du er seriøs. Derfor har du spennet på konto. Mens vi har jo allerede investert dem, så vi viser jo at vi er seriøse. Og hadde vi søkt for 2 måneder siden, så hadde vi hatt den egenkapitalen. Så det er liksom, ja, så jeg vet ikke. Men vi får se, så det er planen egentlig. Og da er det jo bare, ok, hvor mye kan vi få ut av 1,5 mil da? Og det er jo litt gøy da. Så, for da går det an å få en slant til promotering også. Ja. Det skal faktisk bli spennende å se om det holder. For jeg blir sånn, ut fra hva vi har brukt allerede da. Det koster på iOS og det koster på Android like mye, så blir det, som, det blir dobbelt opp da. Ja. Så det kan bli spennende altså. Jeg lurer på, jeg er jævlig spennende faktisk på den prisen der. Men det blir gøy også. Uansett så er det bare å gønne på oss. Det er, man må bare gå all in nå, føler jeg. Skal man komme noen vei, så må du bare kjøre på oss. Ja, bare drit i alt sammen og bare ha rett av syn. Ja, ja. Få, jeg mener det, ja. Få idealet herfra og få det ut. Altså. Ja. For det er faen meg markeds for det. Helt klart. 100%. Ja. Det virker som om Unitrollers er på vei til å bli et sånt fullkomment, en fullkomment plattform da, for hesteeire. Ja. Så, nei, jeg har steintra på det. Ja. Så er det den der, jeg har følt med på Equilab da, og Ridesum og de tingene her. Og vi har helt noe annet da, enn hva de satser på. Sånn som Equilab da, de går for kartfunksjon. Treningslog har de da, men der knuser vi dem altså. Faktisk, ja. Fordi de tracker GPS når de er ute og rir og sånne ting da. Mye sensor. Ja. Ja, i forhold til skritting, skritttype og sånn da. Ja. Veldig sånn detaljert. Så det er, altså, det er jo jævlig bra det, herregud. Ja. Men vi har ikke samme prinsippet da, så vi spiller på noe helt annet. Så sånn sett så er jo det jævlig bra. Og de har jo...
Vi har 1 million brukere, eller? Ja. Ja, ja, og du tar 79 kroner i minstepris. Det er bare sånn, ja, det er helt vilt. Så det er penger her, altså. Du, men hva var den andre? Var den andre, var det Ridesum? Ja, altså, Ridesum, du har Ridely også, ja. Så er det Seaver, er det noe som heter, ja. Men de er liksom alle innenfor litt den samme nisjen da. Ridesum er kanskje litt annerledes, for de har mye sånn trenings. Det er de som har det treningsgreiene, ja. Ja. Du, altså, du har trenere da, rett og slett. Så du kan, ja, se filmer du dem, ja. Du sier chatte litt med dem, ja. Se for en gjeng med PT'er da, ja, som, ja, som har som bruker der liksom. Og så kan de legge ut videoer og så videre, og så kan du ta PT-timer gjennom dem og så videre da, så de er litt mer på den fronten. Men alt som går igjen er trening da. Trening og sensorer i forhold til treninga da. Så vi kommer litt sånn på siden der. Så det er, så det er litt kult. Ja. Fett. Det er det også. Det er, ja, det er bare å se framover. Ja, det er det. Det skal ut, det, og det skal bli bra. Jeg må opp. Yes. 1% av 1 million, da har du oppi 10 000 brukere, da. Ja. Og det skal vi definitivt over. Ja, altså, hvorfor faen skal ikke det gå? Ja. Tenker jeg. Ja, ja, det, 1%, det. Ja, ja, det tenker jeg også. Så det er bare å kjøre på, altså. Ja. Målet er mye høyere enn der. Ja, de viser jo bare at det er marked for det. Ja, ja. Så, nei, kult. Det blir bra når alt er ute. Ja, det er det, veldig. Så har jeg laget ferdig en presentasjon av appen, som, for nå skal vi jo begynne å pumpe ut litt, skaffe noen ambassadører og så videre, og da er det veldig kjekt å sende en presentasjon av appen, bare for å få en gjennomføring av alle funksjonene. Mm. Og det tok jo litt tid da, for å sitte og lage det greiene her i PowerPoint, og så skal det bli litt smooth og trykke gjennom da. Så det ble jo, jeg vet ikke, det ble nok slides hvertfall. Så prøve å komprimere det mest mulig. Men det endte sikkert på sånn 50 slides eller noe sånt, tror jeg. Ja, men da får du en ordentlig gjennomgang da. Ja, ja, så kan du jo velge selv hvor fort du har lyst til å trykke gjennom den. Ja. Så det er jo greit. Og så er det abonnementstypen. Vi endrer abonnementstypen på den releasen her. For vi har hatt sånn type 1 hest, 2 hester, 3 hester, 5 hester, 10 hester og så mange du vil hester. Men nå tar vi opp til 3 per måned. Eller opp til og med 3, opp til og med 5 og så mange du vil. Og så har du per måned da, og så kan du ta et årsabonnement også på de samme abonnementene da. Okay. Og da får du shavet 2 måneder da på prisen. Når du tar årsabonnement? Ja. Ja, da får du litt rabatter der da, hvis du gjør det. Så det er mye smudere på ferie, vet du. Det er salgstriks, ass. Ja, ja. Så, men det gir meg liksom en liten sånn goodwill også da, så hvis du har lyst til å binde deg opp et år her liksom, så ja, greit, da får du en liten... Ja, du satser på appen vår, det liker vi, her 2 måneder. Ja, får det er, en liten goodwill tilbake, ja. Du ser, altså det blir brukt overalt det, og det funker. Ja, det er jo jævlig smart. Altså. Hvis du vet at du kommer til å bruke en ting så lenge, så... Hvorfor ikke? Ja. Jeg ser veldig mange apper som krever at du lager et abonnement, men som har sånn som dere da, gratis måned i starten. Men også lar de deg fortsette, hvis du ikke betaler da, å bruke appen, men med begrenset funksjoner. Ja. Det er også veldig mange som gjør. Ja, sånn freemium-modell. Ja, ja, ja. Ja, vi har liksom tenkt litt på det, men altså, så er det liksom sånn, sånn som vi hadde den første versjonen vår, så var det egentlig ikke mulig å ha noe freemium-versjon, fordi det var liksom hvilke funksjoner skulle være i abonnementet, og hvilke skulle være på utsida. Ikke sant? Så, og nå, jeg vet da faen det. Jeg tenker litt sånn at du får det du betaler for, rett og slett. Ja. Ja, du kan teste den. Det står fritt å gjøre det, og så hvis du liker den, så liker du den. Hvis ikke, så... Ja, ja, altså du har jo 30 dager på det. Så. Ja, da finner du ut om det er noe du kommer til å bruke. Ja. Ja. Men det er jo noe å tenke på, da. Absolutt. Ja, ja. Bare, ja, jeg vet ikke. Vi får ta det som det kommer. Ja, ja. Det er litt sånne små ting som jeg er litt spent på. Sånn angående spredning da. Bare den der share-knappen som vi har lagt til. Mm. Hvor du kan invitere 2 stykker da, til å laste appen. Ja, kan du invitere så mange du vil? Ja, de får 2 måneder. Ja, ja, stemmer. Og det er sånn... Jeg bare tenker at jeg skal selv få søsteren min da, til å invitere, og få de andre til å invitere da. Jeg bare håper at det blir en sånn bølge hvor det her skjer liksom. Ja, ja, jeg er dritspent på å se om det funker da. Mm. Ja, det kan bli kult. Ja, det kan bli sjukt artig. Du får 2 måneder gratis, jo. Det er jo gull. Ja, og det er i tillegg da, til den prøve 30-dagers gratisen da, så da får du på en måte 3 måneder da, hvor du får teste den ut og inn. Og... Så de som blir invitert får 2 måneder? Ja. Men hva med den som inviterer deg? Apple nekter deg å gi den som inviterer noe. Åja. Oh, okay. Ja, men det gir faktisk mening når man tenker sånn, for jeg også var sånn, hva faen, hvorfor det var det for en tett regel? Men hvis du tenker deg om, så er det hvis du har et abonnement da, som Apple tar
15-30% for, og så får du gratis måneder å invitere folk, da taper jo Apple penger på at du inviterer folk. Ja, ikke men sant. Hvis du inviterer folk, så får Apple flere brukere til appen. Ja. Så det er jo win for dem. Ja. Så det gir mening faktisk at de har det sånn, selv om det er litt kjipt, fordi vi hadde jo veldig lyst til å gi de en fortjeneste, de som faktisk inviterer noen. Da. Selvfølgelig. Men det er litt den der, ja, men da gir du en gave da. Da er du en god person når du ja. Skjer den til andre. Ja, det blir jo litt den der matløsningen deres også, da, at du kan gi bort et måltid. Gi noen muligheten til å gjøre en hyggelig gjest, eller god gjerning. Ja. Ja, det er kult. Ja. Så vi ser da hvor mange gode folk det er der ute. Ja. Ja. Det blir spennende å se. Jeg gleder meg som en unge at tida fremover. Ja. Veldig moro. Det er litt den der kriblende følelsen i kroppen når du sitter og tenker på det. Det er sånn du tar en sjanse samtidig som at du føler at det er helt trygt å gjøre det da. Mm. Men du får den følelsen. Du er en blanding av litt nervøsitet og at du bare er jævlig stoka da. Klar som faen liksom. Ja. Ja, det er sant. En sånn skrekk blandet fryde på en måte. Ja, ja, det blir det. Det er, okay. Ja. Men det blir litt smooth med det Innovasjon Norge-lån nå, tenker jeg, for da får du litt sånn kniven mot ryggen. For altså, det greiene, altså den appen her, den rusler jo og går, det koster jo ikke noen penger å ha den ute. Så det er sånn, ja, de pengene vi har investert, fair enough, men utover det så koster det et par tusen kroner å holde den i drift. Mm. Så det er jo nada. Men hvis du tar det Innovasjon Norge-lånet, så må du betale det tilbake etter hvert. Og det er jo da, du har rentefritt de to første årene. Du kan kjøre det avdragsfritt i 4 år, men renta begynner å telle etter 2 år, da er det 3,95% rente, og så må du betale tilbake lånet i sin helhet etter 4 år. Ja, så det er, altså, ja, ikke sant? Men det, da må det fungere, hvis vi tar den her. Ja, så jeg er litt sånn, jeg gleder meg egentlig litt til da. Men da er det også litt, sikkert litt mer restriktiv i forhold til hvilke de satser på da, med det lånet her. Det er ikke hvem som helst som får lånet. Ja, men det er ikke så høy terskel, men greia at du må være kausjonist for 30%? Ja, det blir jo det. Var det ikke det? Nei, 20? Ja, på lånet, 40. Ja, men det var egenkapital. Ja, egenkapital, kursjonist, ja. Du må 20. Være, ja, 20% ja. Må du være kursjonist for, så 300 000 da. Ja, ok. Ja, det må du stå for selv da. Så hvis ting skal gå skikkelig til helvete da, så må jeg og Vegard ut med 300 000. Mm. Ja. Viktig. Mm. Så det løser seg. Men det er litt, jeg liker egentlig å ha det presset på meg, for da... Ja, det får, du gjør det automatisk mer, da. Ja, det får du. Altså, du vil ikke havne i en sånn situasjon, nei. Samtidig som du vet at du, ok, skulle det da, mot all formodning, gå til helvete, liksom, så overlever man for det. Ja. Du kjører deg ikke helt på dunken. Nei. Så er det ikke sånn at du havner i den situasjonen heller, da. Det er sånn at du setter deg selv i den situasjonen. Ja. Det er jo alltid i bunn og grunn opp til deg selv. Det er sant, altså. Hvordan det her skal gå. Ja. Se på Christian Skammelsrud, da. Ja. Han satser alt, han. Ja. Det er jævlig kult. Så det bare gir meg så jævlig motivasjon til å gjøre det samme liksom. Da tenker jeg at ok, 1,5 millioner liksom. Ja, det er jo ikke så gærlig det da. Nei. Da blir det liksom litt mindre skummelt da. Ja, det setter det litt i perspektiv. Ja, det gjør det. Så nei, det er spennende. Veldig moro. Spennende tider oss alle sammen. Så det var egentlig uka. Men jeg skulle ta oss og gå gjennom de der De resterende. Skal jeg ta dem eller? Var det 12? Vi hadde tatt ferdig nummer 11, ja. Så skal jeg bare starte på nummer 12, eller skal jeg frese gjennom de andre uten comments? Ja. Gjør det? Ja. Ok, det var det første. Altså, det her var jo hvordan utvikle en positiv mental holdning. 1. Unngå små kontroversielle saker i samhandling med andre om mulig. 2. Lag deg et fast system du starter dagen med som kondisjonerer sinnet ditt positivt. 3. Lær deg kunsten å selge deg selv til andre indirekte ved å stille spørsmål som leder folk mot en ønsket reaksjon. 4. Utvikle en hjertegod latter hver gang du blir frustrert eller sint. Start dagen med 1 minutt latter. Har du gjort det, boys? Nei. Det er sjukt, altså. 5. Start hver dag med å uttrykke takknemlighet for all motgang, feil og utfordringer du har opplevd for frøene de har sådd. Uttrykk deretter takknemlighet for velsignelsene du forventer å motta i fremtiden. 6. Lær deg å fokusere på den delen av problemene du kan gjøre noe med, og gjør noe med det der du står. 7. Lær deg å endre alle negative forhold til umiddelbare handlinger som bringer frem en positiv mental holdning. Eksempel, jobb med målene dine i 5 minutter, gjør det til en fast vane. 8. Gjenkjenn alle forhold, positive eller negative, som råvarer til livets mølle, og bruk de til å gi deg utbytte. Styrken din kommer av slitet ditt, alle opplevelser er profiterbare. 9. Se på livet ditt som et kontinuerlig utdannelsesløp. Altid vær forberedt på å motta visdom.
10. Få verden til å passe ditt mønster, men start med å forbedre deg selv ved å utvikle et åpent sinn, tålmodighet og generøsitet overfor andre. 11. Uttrykk takknemlighet 2 ganger daglig, hvor du anerkjenner det faktumet at du har gitt full kontroll over ditt eget sinn, og spør etter veiledning mot å bruke det klokt i alle tanker og handlinger. 12. Gi daglige entusiastiske kommentarer om de gode kvalitetene til de du bor og jobber med. Ikke nevn de negative kvalitetene. Wow. Okay, det, den fin, den. Den jævlig fin. Ja. Ja, jeg føler at du, når du gjør det, da, så booster du også deg selv, da. Fordi du er, fordi du sprer glede da. Ja, så da får du, det får du glede tilbake også. Det er en positiv feedback loop. Ja, det er etter deg selv da. Veldig, og så er det det der også hvis du på en måte, i stedet for å bitche over at dama ikke har tatt ut søpla, men heller jo skryt for at hun tok ut av oppvaskemaskinen. Så det er akkurat som at du på en måte, du det virker som at du, de gjør enda mer da, skjønner du? Når man gir dem skryt for de tingene her da. Og da får det meg til å også gjøre mer, ikke sant? For jeg ser at de er, eller altså Sofie i det tilfellet her da, er flink til å gjøre ting hjemme og sånn. Og da får det meg til å ville gjøre mer og brette opp armene da, så det blir sånn, ja, det blir en veldig positiv loop, ja. Jeg er helt enig. Helt enig. Det, altså, der, den opplevelsen her har jeg på jobb, at jeg savner å få litt feedback iblant, og få den der bra jobba liksom. Når du har stått på da. Ja. Det sånn der, altså, jeg forventer ikke å få det hele tiden, men bare sånn en gang iblant da. For til slutt så blir det sånn der, ja, men faen, du hører aldri en dritt uansett, så hvorfor skulle du gidde å stå på så jævlig da? Det er, ja, men det er sant. Det er sånn aldri noe feedback da. Føler deg litt verdsatt. Ja, ja. Det er viktig altså. Får du noe positiv feedback på jobb og sånn? Er det sånn godt miljø der? Jeg føler det, jeg føler det. Men ja, jeg føler det på jobb. Og så kjenner jeg at jeg setter veldig stor pris på den feedbacken vi gir hverandre. Og så er det noen ganger jeg savner litt den positive feedbacken i hverdagen generelt da, fra andre bortsett fra dere. Den supporten liksom. Men på jobb er jeg kjempetakknemlig for salgsapparatet rundt meg da. Jeg har et veldig bra team sånn sett. Og så gjør jeg en god jobb da, som jeg er stolt av, og har bidrar til Jensen og Sjele. Altså, finansierer biler for mange millioner i løpet av et år, ikke sant? Og selger biler, omsetter biler for mange millioner, og er med på å holde driften oppe, og føler at jeg er en viktig brikke. Og det greier de å få meg til å føle også da. Så, men samtidig så må man passe på, sånn som vi snakker om her da, å gi det tilbake igjen. Ellers så får ikke du noe, hvis du aldri gjør det selv, ikke sant? Og det føler jeg at jeg er ganske flink til da. Ja. Jeg må skryte av meg selv da, for jeg har årets medarbeider 2019 og 2020 på Jensen og Sjele Auto. Ja, det er bra. Det sitter mot The Triple. Ja, men nå har det ikke vært noe sånn der, vi har pleier å ha sånn Jensen og Sjele arrangement da. Det har ikke vært noe, ikke sant? Så vi har ikke fått delt ut det igjen da. Så det blir sikkert sånn 2021-2022 combined da, når koronaen er loose. Ja, ja, men det er liksom den der, altså du kan få ros i starten da, som vi gjorde, men til slutt så blir det bare forventet. Ja. Ikke sant? Så den bare forventer det av deg da. Og det er sånn, du ser det på oppbyggingen på listene over arbeid da. Når vi kommer på jobb så er det mer. Det er alltid mer. Ja. Det er sånn, det er forventet at vi skal gjøre mer, fordi de andre gjør det ikke, ikke sant? Ja. Men vi gjør det. Vi blir alltid ferdige med den lista vi. For det er bare sånn, man bare føler på det, at den lista skal være ferdig når vi drar hjem fra jobb, liksom. Og da dytter vi mer av, for de ser at vi gjør det, ikke sant? Ja. Det så du blir nesten i bruk da, på den måten der. Ja, men det er horribelt at ikke de drar med de andre skiftene på det da, og gir dem sånn her, altså, tar dere som setter dere opp på pedestalen og er sånn, ja. Sånn her, gutta. Dette er eksemplarisk. Dette skal føles. Ja, jeg vet ikke hvor ofte man... Du får liksom den der tanken at du nesten ikke har lov til å kjefte på de som jobber der, da. At det er ingen som sier ifra for noen ting. Nei. Ikke sant? Det er sånn alt bare går sin gang, da. Og de kan gjøre typ akkurat hva de vil. Du kan sitte en hel natt uten å gjøre noen ting, da. Så hører du ikke noe etterpå. Det er jo faktisk helt tragisk. Ja, det er det. Det er ikke det at man skal halshugge folk. Men det er... Det skal ikke være... Du skal ikke føle det er bra hvis du går hjem fra jobb og du ikke har gjort en damn shit. Nei, ikke det. Da skal du faen meg skamme deg, altså. Ja, jeg er helt enig. Ja, shit. Ja, ok. Nummer 13. Aksepter all kritikk rettet mot deg som en mulighet til selvransakelse for å avgjøre hvor mye av kritikken som var rettferdig. Du vil oppdage ting som vil hjelpe deg videre. Oi, ja.
Ja, altså, jeg skal ikke gjøre det halvferdig lenger. Nei, jeg skal ikke gjøre det på vribryteren helt over. Ja. Men er dere gode på det, føler dere? Ta imot konstruktiv kritikk, eller prøve å ja. Ja, jeg er blitt bedre på det, vil jeg si. Men det spørs hvem det kommer fra. Det er litt sånn trynefaktor der. Ja. Jeg tror det, altså. Ja, så er det litt den der om du føler at det er rettferdig å få det. Ja, ja. Ja, om du føler det selv, liksom. Ja. Så er det ok, den fortjente jeg, liksom. Eller nei, det stemmer ikke helt. Jeg hadde heller ikke følt jeg fortjente her om dagen, faktisk. Ja. For jeg føler er at jeg har såpass god selvinnsikt, da, at det... Ja, altså hvis jeg hører en ting, jeg tenker alltid over det, hvor mye som hadde meritt da. Men den her, det var, for jeg står jo opp klokka 5, ikke sant? Og noe av det første jeg gjør om morgenen er jo å sette meg på dass. Og da hender det jo, jeg prøver å legge frem meg den vanen nå da, og bruke telefonen på dass. Men da hender det at jeg scroller der, og hvis jeg har fått noen meldinger i kvelden før etter jeg har lagt meg, så svarer jeg på de. Og da fikk jeg svar da fra han ene som hadde sendt meg melding, og så skrev han, så svarte han liksom på det jeg skrev, og så skrev han bare, men jo, de faen jo sendte meg melding klokka 5 på morgenen liksom, og vekke meg. Og jeg bare sånn, bro, har du hørt om lydløs eller? Ikke forstyrre liksom. Han bare, ja, men det kan være et nødstilfelle, eller et eller annet sånt der da. Så jeg sover med liksom lyden på da. Ja. Det er aldri jeg. Nei, og da sa jeg bare, men altså, dude, hvis det er et nødstilfelle, så er det ingen som sender deg en melding. Da ringer det liksom. Og han bare sånn, er det så jævlig vanskelig for deg å innrømme at du har feil, eller? Og jeg bare sånn, motherfucker, hvis du ikke vil bli forstyrret, så pass på at du ikke blir fucking forstyrret, da. Det er ikke verre enn det, liksom. Og da fikk jeg ikke noe med svar, da. Men jeg bare sånn... Sykt. Jeg er jævlig spent på hvem han er, altså. men altså, jeg følte ikke at den var berettiget, for da tenkte jeg bare sånn, ditt jævla offer, liksom. Det er sånn, hvis ikke du blir forstyrret, pass på at du ikke blir forstyrret, da. Så jeg da, som legger meg klokka 9 da, skal jeg bli pissed da hvis noen sender meg melding eller ringer meg etter klokka 9, for da har jeg lagt meg. Altså, jeg synes det er helt fakt, ja. Ja, han kunne latt være å sende deg melding sent på kvelden også da, vente til dagen etterpå for eksempel. Ja, kanskje jeg hadde lagt meg. Ja. så jeg var sånn, den følte jeg ikke var berettig da. Så da tenkte jeg, vet du hva, fuck you, sett den på lydløs. Men tok du en liten granskning for å se om det var berettiget eller ikke? Sånn, ja, det gjorde jeg. Gjorde det. Men her følte jeg at for du satt på do, så du hadde tid til å liksom tenke litt over... Ja, men jeg fikk jo ikke svaret han da. Nei, ok. Det var liksom senere utover dagen. Veldig bra. Ja, så, men den følte jeg at da tenkte jeg over det. Ja. Har han rett? Tenkte jeg, vet du hva? Nei, det har han ikke. Fordi hvis jeg hadde vært i hans situasjon, så hadde jeg sett på at det er min feil at jeg ble forstyrret nå. Mm. Fordi jeg hadde ikke satt en telefon på lydløs. Alle andre kan ikke tilpasse seg min verden. Helt riktig. Ja, så jeg følte at jeg hadde riktig på den. Fuck you. nummer 14. Ikke aksepter fra livet eller andre det du ikke ønsker. Husk at Gandhi viste seg å være mektigere enn den britiske hæren ved å bruke passiv motstand. Ok. Ikke aksepter fra livet eller andre det du ikke ønsker. Ja, men det er sant det da. Ikke akseptere ting som de er. Ja, eller det som de ikke ønsker, ja. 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 Må si nei, da. Ja. Rett og slett. Not safe word. Ja. Nei. Nå er det bra. Nå er det nok. Det vil jeg ikke. Det ønsker jeg ikke. Vannlekkasjen din. Ja. Ah. Ja. Jeg må bare ikke akseptere det. Det har ikke skjedd, ok? Nei. Ok, nummer 15. Husk at det alltid er to typer omstendigheter som gir deg uro. De du kan gjøre noe med, og de du ikke kan gjøre noe med. Du kan ikke gjøre noe med de, bortsett fra passiv motstand, og nekte dem å uroe deg. Mm. Det er faktisk et godt poeng. Der føler jeg vi er flinke da. Ja. Ja. Du også har testet det nå da. Ja. Jeg har prøvd å være minst mulig i offerrollen, og det føler jeg at jeg har mestret ganske bra. Mm. Ja, jeg var i litt dårlig humør akkurat den dagen, men det var bare den uroen da. Mm. Sånn umiddelbart, men så klarte jeg på en måte å få hodet litt over vann, og så... Komme opp igjen, liksom. Ja. Nå er det sånn... Det blir litt sånn fordi du vet ikke hva som har skjedd. Ja. Ikke sant? Du får den telefonen, du bare, fuck, ikke sant? Ja. Nå er det noe alvorlig. Men du vet ikke hva det er. Nei. Så før du får komme dit og grave den, grave det opp og sjekke av den, så er det sånn, ok. Ja, det er litt sånn... Nå er det også litt ut av min kontroll, fordi at det må...
en takstmann ditt, og det er ikke noe jeg fysisk får gjort noe med, da får jeg bare la det skje, så da kan jeg ikke ta kontroll over situasjonen på en måte, som jeg finner ut av hva utfallet fra takstmann, forsikringsselskaper og sånt og blir da. Så for utfallet bare være det der, og så får jeg takle det på best mulig måte. Ja. Det er litt fucka det der, altså. Moren min hadde takstmann hos seg i dag, på grunn av en sprengning og sånn, vet du, at huset har nesten falt sammen. Ja, shit, det var det også, ja. Og han var veldig der da, at det er vanskelig, fordi du kan ikke bevise det. Du har ikke tatt noen bilder før det her har skjedd. Ja. Ikke sant? Så jeg blir sånn her, ok, mor, da må du bare finne fram alt av familiebilder og sånn, da, som har vegger i bakgrunnen, så vi bare kan vise at det er ikke en sprekk midt på planken, ikke sant? Og at vinduene var bra da. Flytta seg. Ja, ja, så klarer hun nesten ikke å lokke inn dørene lenger, ikke sant? For da har hun blitt helt skjevt. Det er sjukt. Det er sjukt, altså. Det er sånn her, så kommer takstmannen og er negativ da, og du bare, ah, ikke sant? Ja, ja, det er ikke greit. Nei, det var ikke helt der å håpe da. Nei. Så den er skip. Ja, men kanskje det tar litt i din favør da. Ja, ja, kanskje. Ja, ja. Ja, jeg får håpe det. Sats på at bilden. Han ikke er en som knipser bilder i huet av han her da. Ja, ja. Nei, det. Men, men det kan jeg, han kan si det da, at du kan faktisk ikke bevise at det er vannet sin skyld da. Mm, mm. Ja. Ja, men jeg tenker jo, den er jo faen vanskelig, eller? Jeg tenker jo, hvis jeg hadde vært i hans situasjon, jeg hadde jo tenkt sånn, ah, fuck. Og det misforstår meg rett da, herregud, det suger jo å være han nå da, hvis det faktisk er det her som har fucka det opp da. Ja, ja. Så det er jo jævlig kjedelig. Vannet mitt som har liksom forårsaket det. Ja, du synes det har vært dritskift, men på den andre siden så har det vært liksom, hvordan faen skal jeg vise at det her var andre sin feil. Hvor ofte er du nede i kjelleren, liksom? Ja. Og så er det en sånn kjeller, liksom, eller er det leilighet? Nei, det er en garasje under huset, liksom. Ja. Sånn er det. Sånn har bare murvegger og sånn, da. Ja. Og det er der det er sprekt. Men så, jeg er enig da, hvordan skal jeg bevise det, og hvordan skal jeg ta rotta på naboen min, liksom? Det blir jo litt sånn også. Ja, ja. Jeg hadde også kjent litt på samvittigheten der, og i hvert fall hvis jeg visste at naboen min var en ung gutt som måtte ta det her ut av egen lomme. Jeg har kjent litt sånn her, ok, hvor hardt skal jeg gå til verks for at han skal betale for alt da? Ja. Jeg kan enn jeg hadde foreslått et spleiselag da. Mm. At, vet du hva, hvis du bare betaler meg 50 000, og så tar jeg og dekker resten selv eller noe sånt nå, bare for å få noe da. Ja. Kan denne, jeg vet ikke. Så gir du meg 2% fra nøyd altså. Ja. Så er vi i gang. Ja. Nummer 16, hold sinnet ditt evig engasjert i å tenke på det du ønsker deg mest i livet, slik at det ikke er noe tid igjen å kaste bort på det du ikke vil ha. Ja, på å tenke på det du ikke vil ha. Mm-hmm. Ja, kaste bort tiden på å tenke på det du ikke vil ha, ja. Ja. Ja, men det er litt den der, tenker du negative tanker, så får du negative ting i livet ditt, og omvendt da. Det er litt det vi startet podcasten med å snakke om, det er med å tenke kun på det du har lyst til åpne, så kommer du alltid et skritt nærmere enn hvis du ikke tenker på det du vil oppnå, da. Ja, absolutt. For jeg skrev noen sitater bak her, som egentlig er litt inn på, ja, for det var som du sier, det er egentlig det vi startet litt på med, da. Mm. Men det er superrelevant. Mm. Nummer 17, hvis du skulle være så uheldig og synes synd på deg selv, se rundt deg til du finner en som har det verre enn deg, og begynn der du står og hjelpe personen. Gjør dette til en vane, og du vil bli vitne til et av de største miraklene i livet. Det du gjør mot eller for noen andre, gjør du mot eller for deg selv. Det var litt sånn som han jeg fikk med på fastinga da. Og sørget for at han ble med på den, og hjalp meg, og det hjalp han. Så det er kult. Ja, det er veldig sant. Det er ofte sånn win-win-greier da. Går du ut og er et rassør, så kan du banne på at folk begynner å være et rassør mot deg til slutt også. Så, ja. Absolutt. 18. Velg en person som du anser som den typen person du vil like å være. Jobb deretter med å imitere den personen på alle mulige områder. Ja. Ha, bra. Ja. Må finne en sånn person da. Ja, det er, nei, jeg har ikke helt funnet en sånn person jeg har lyst til å være nå. Ikke heller. Nei. Men jeg har jo flere på en måte som har kvaliteter som jeg anser altså, som jeg streber etter da. Andre podder du ser på sånn da. Som, du tar ting fra, men ikke konkret en person som er liksom sånn vil jeg ende opp. Nei, ikke heller. Men så er jeg veldig glad i deres kvaliteter også, da. Så jeg prøver å ta de kvalitetene jeg anser som veldig bra hos dere, og prøve å underbygge dem hos meg selv da. Ja, jeg synes jo dere er fine karer. Dere er helt enig, faktisk. Ja. Ja. Det er en positiv loop, føler jeg. Absolutt. Absolutt. Ja. 18. Det var den jeg akkurat sa. 19. Kultiver toneleie ditt, slik at ordene dine har en behagelig musikalsk lyd. Husk at lyden av stemmen din er et åpent vindu andre kan se sjelen din gjennom. Ta lydopptak av deg selv hver dag, hvor du øver på å uttrykke deg med en vennlig tone i stemmen. Det her var jo veldig relevant, da.
Ja, ja, for jeg tenkte på det med podden. Jeg traff meg den der. Jeg, sånn, jeg vet ikke, altså, for når jeg tar lydopptak av meg selv, så er det ikke nødvendigvis at jeg synes at jeg selv er så jævlig behagelig å høre på. Nei, jeg fikk faktisk en ting slengt i trynet av moren min i stas, og det var at hun hørte på podden vår når hun skulle sovne. Jeg bare, faen. Da får du ta det positivt, behagelig toneleie. Ja, hun sa det, at det er så behagelig å høre på da. Ja, ja. Så det får meg til å sovne veldig lett. Ja, så det er positivt. Ja, ta det som et kompliment. Ja. Absolutt, det var bra. Fordi jeg anser ikke som meg selv som veldig behagelig på podden, men jeg har jo fått litt positiv feedback fra dere da, så jeg må jo bare ta med meg det. Ja, herregud, du har jo radiostemmen. Men takk for det, og det er viktig da. Jeg har tenkt mye på det i forbindelse med, og jeg har vist det til noen kollegaer også, han Jim Rohn, når han har sånne lectures, han har en sånn sjuk toneleie som engasjerer noe jævlig. Ja, ja, det er helt vilt. Jeg har tenkt mange på det selv. Ja, og lære seg det, det må være morsomt. Ja. Når du kommer opp dit og kan stå foran et folkehav, da bare alle sluker det du sier, og alle har fullt fokus på deg. Det er kult, altså. Ja, det er kult. Sjukt. Det er imponerende, for du merker at det fanger deg med en gang, fordi du klarer å relatere til så mye av det han snakker om, da. Absolutt. Så det er... Og sånn der... He talks like this. Not a tree. Ja. Like ja, det er veldig spesielt. Ja, veldig spesielt. Men han er behagelig å høre på. Ja. Liker jeg skikkelig godt. Munter type. Veldig munter. Og det er viktig å ta med seg, for det prøver jeg å ta meg selv i når vi podder, for jeg har en tendens til å bli veldig alvorlig når jeg snakker om ting. Og prøve å spike det opp litt, da, og sitte og, ja, smile mens man prater. Det hjelper litt på tonefallet, egentlig. Ja. Så, jeg satt meg selv et oppdrag på lørdag, når jeg og Kristin skulle trene sammen på morgenen, og så skulle vi dra på besøk hos søstra min, da, og kjæresten og nevøen min. Så sa jeg til Kristin at i dag så skal jeg smile så mye jeg kan, spesielt andre mennesker, og så se hvordan det går. Det er utrolig hvor rart folk titter på deg, altså. Ja. Men det var jævlig deilig selv, da. For jeg ble veldig glad av å smile mye mer. Ja. Ja. Så er det nesten enda morsommere med de reaksjonene du får, da. Blir litt ekstra glad av de, også. Hei, hei! Og så. Ja. Få feiler du av det. Ja. Ja, men det er artig. Jævlig bra hvis du har en dritt dag selv, da. Så bare kommer den myntre jæveren, liksom. Hei! Men det er jo den energien, da, som sprer rundt seg. Den er gull verdt, den, altså. Ja, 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 det er det. Man merker det faktisk. Så ta med seg den innstillingen. Hjelper. Ok, den siste, nummer 20. Skriv denne setningen på et fremtredende sted der du jobber, og på et speil du ser deg selv i hjemme. Whatever the mind can conceive and believe, the mind can achieve. Mm. Den har vi hørt før. Ja. Den har vi hørt før. Ja. Og det er litt i tråd med den, da, som jeg har skrevet de der sitatene. Mm. Bare freser jeg av de også. Den første er fra Bibelen faktisk. Mark 9:23. If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Og så er det Dr. Norman Vincent Peale. Han var en eller annen minister og forfatter. This is one of the greatest lessons of the universe. Fervently, do I wish I had discovered it as a very young man. The great law, briefly and simply stated, is if you think in positive terms, you will achieve positive results. That simple fact is the basis of an astonishing law of prosperity and success in three words. Believe and succeed. Mm-hmm. Og så er det William Shakespeare. Our doubts are traitors that makes us lose the good we oft might win by fearing to attempt. Tvile på deg selv. Veldig. Og det er så sykt sant, fordi altså, det er så ofte at man taper før man i det hele tatt har prøvd, da. Mm. Bare fordi du har en frykt av å feile. Ja. Jeg fucka. Ja. Veldig. Og så den siste jeg skrev opp, det var George Bernard Shaw, en eller annen forfatter. People are always blaming circumstances for what they are. I don't believe in circumstances. The people who get on in this world are they who get up and look for the circumstances they want. And if they can't find them, make them. Mm. Sjukt, altså. Men vi er jo veldig der, da, at vi ikke kan tvile på oss selv nå. Vi må bare kjøre på for å få de resultatene vi vil ha, ellers så går det dritt. Det gjør det. Ja. Begynner vi å tvile og bare, nei, vi venter liksom, eller noe, da
da er det over da. Ja, ja. Ja. 100%. Ja, altså jeg tror det. Hvis vi begynner å liksom, man kan ikke småtrekke seg nå liksom. Det går ikke det. Nei, det gjør faktisk ikke det. Da kommer man ingen vei. Overhodet ikke. Har jeg tenkt på det, altså sånn i forhold til det, de, altså, de tingene som du, fordi jeg har gjort mye siste, ja, siste månedene, det er de siste minuttene før, jeg hørte det fra han, jeg husker ikke navnet på han, samme det, men at liksom, vær veldig bevisst på de siste 5 minuttene før du sovner, hva du forteller deg selv, hva du tenker på, for det her bare drar det med, og bare baker inn i underbevisstheten din da, gjennom de neste 8 timene. Og hvis du ikke tar et bevisst valg da, i forhold til det du vil ta med deg inn i søvnen din da, så vil det du tenker på slutten av dagen, det vil være produkt eller resultatet da, summen av alle hendelsene dine den dagen. Mm. Og hvis du hadde masse negative hendelser den dagen, så er det det du tar med deg og ligger og tenker på, og bare gnir det her inn da, i tankene dine. Og, så, og når du da sovner, så er det det greiene her. Altså, hvor ofte er det ikke du ligger og tenker på en ting som stresser deg, og så drømmer du om det? Det skjer jo hele tiden, liksom. Ja. Og underbevisstheten din, liksom forholdet mellom bevisstheten og underbevisstheten din, er jo at når du tenker på en ting, og du føler den tingen, da, så underbevisstheten din sluker det basically rått, da, det du føler. Så hvis du hele tiden går og forteller deg selv positive eventyr, og så føler du deg dritt, så kommer du ikke så veldig lang vei. Da. Men hvis du klarer å på en måte skape litt den stemningen du vil være i da. Så i stedet for å underholde de negative tankene, de negative hendelsene som skjedde med deg den dagen, så switcher du dem til noe positivt. Mm. Du fokuserer på målene dine og så videre, da, fremtiden din og hva du har lyst til å ta med deg videre. Ja. Og når du da legger deg og sover, så er det det greiene her du ligger og bare marinerer hjernen og underbevisstheten din, og når du våkner dagen etter, så har du liksom en god start på dagen. Mm. For bare tenk på det på en veldig enkel måte. Hvis du hadde gått gjennom en dag da, og du hadde sett Pepsi overalt da, bare for å ta det eksempelet da, så du ser Pepsi overalt, du har drukket Pepsi, du har hørt Pepsi-reklamer, du har hørt Pepsi-sanger og så videre og så videre, da du ligger og tenker på Pepsi om kvelden. Selvfølgelig kommer du til et eller annet i drømmen din å ha med Pepsi å gjøre, det kan du banne på liksom. Og når du våkner dagen etter da, hva tror du du kommer til å legge merke til den dagen da? Det er åpenbart Pepsi liksom, hvis det kommer en Pepsi-reklame eller noen drikker Pepsi, så får du lyst på Pepsi. Så det er, altså, Så hvis du tar styringen på det greiene her, da slipper du at det er omstendighetene, da, at det er de som på en måte bestemmer hvor du har lyst til å ta det. Mm. Så hvis du tar kontroll over det greiene her, og bevisst går inn for å kun feede deg selv med det du har lyst til, og feede deg selv som om du faktisk var en du brydde deg virkelig om, da, og ta med deg det videre, så vil du slippe også da, å få alle disse tingene som du egentlig ikke vil ha i livet ditt, og drive og besudle, hva skal jeg si, underbevisstheten din når du sover. Altså hvis du har lyst til å gå ned i vekt eller fettprosent og opp i muskelmasse for eksempel, da, hvis det er det som er viktigst for deg, så er det på en måte de tingene du skal tenke på på kvelden, og i hvert fall ikke Pepsi Max og en feit burger. Ja. Du skal tenke på de tingene du er takknemlig for at du kan få til da, og jobbe med, de tingene du må fokusere på for å gå ned i fettprosent og opp i muskelmasse, for eksempel. Ja, og se for deg der da, hvis du er fet da, og så har du lyst til å bli en fit person da, du har lyst til å gå ned i vekt slank, altså i form på en eller annen måte. Ja. Så hvis du da tenker at det er ikke bare at du har lyst til å bli det, men se for deg deg selv da, allerede være den personen, og tenk hvordan ville jeg følt meg hvis jeg var den personen nå? Yeah. Og bygge opp den følelsen her. Du kommer ikke til å føle den her i starten da, men jo mer du på en måte øver deg på den her, så kommer du til å begynne å knytte en følelse til den her da, hvor du får en litt sånn der brusende god følelse av det. Og hvis du klarer å holde den da, så er det den du drar med deg inn i natta, og når du våkner dagen etter også, så er det mye lettere for deg også å ta valg da, som drar deg i den retningen, fordi du begynner å lære egentlig systemet ditt at du allerede er den personen da. For du er ikke den feite personen som elsker å spise nachos til frokost liksom. Du er ikke den personen lenger da. Du er en fit person. Du har bare ikke fått med deg kroppen din enda da, men hjernen din er en fit person. Mm. Jo lengre du gjør det her, jo mer programmerer du deg også i den retningen her, da, jo enklere blir det for deg å ta de valgene da. Så når du kommer på frokosten da, så er det sånn, nei, jeg vil ikke ha den nachosen, så tar du deg heller et litt sunnere måltid til frokost da. Du programmerer deg rett og slett. Ja, du programmerer deg og disiplinerer deg. Du kondisjonerer deg til å bli mer disiplinert overfor deg selv. Mm. Nå mister vi kamera. Ja, fuck it. Yes.
All right. Avslutter vi den der? Skal vi, gjøre det? Men vi kjapt gjennomgang. Uka som kommer. Uka som kommer. Ja. Ja. Vi trenger ikke video for det. Nei. Nei. Jeg skal ha møte med utviklerne. Ja. Appen blir lansert i løpet av uka. Så vi skal bare ta oversette siste descriptions der, og så det fullt ut på plattformen. Ja. Ellers så blir det å jobbe videre med den implementeringen av forrådet. Da. Mm. Det egentlig uka mye grove trekk. Ja. Jeg også skal være med på møtene, både tirsdag og onsdag. Ja. Og så det hjemmeside å få ut klippet på Instagram. Og arbeidsdag på onsdag. Og arbeidsdag på onsdag. Ja. Nice. Jeg skal jobbe med Espen i morgen, og så skal vi skal fokusere på å få inn flere restauranter. Vi skal også lansere appen forhåpentligvis denne uka her. Kan hende vi får appen, og så trykker vi på måtte launch button når vi har fått neste restaurant inn på porteføljen vår. Mm. Og så har jeg sagt ja til å bli med på en konkurranse på lørdagen, hvor sjefen på Spenst, Anders Viken, shoutout til han, har utfordret meg og to andre spreke mennesker i en ganske lang og slitsom økt, som vi skal kjøre da klokka 11:30 på lørdag på Brødløs. Og da skal vi kjøre i hvert fall et hit da, og så hvis vi får med flere, da skal vi kjøre et hit litt senere. Og så var mitt forslag da, bare for å gjøre noe litt annerledes, i og med at det korona og litt sånn, jeg har vært litt lite trøkk på treningssenteren og sånt, og livestreame hele eventet da, og legge det ut på Facebook på CrossFit Brødløs, for å bare gjøre noe annerledes. Og det jo veldig populært om dagen, med CrossFit Live Events. CrossFit Games gjør det hele tiden, så vi får se om det blir kult. Ja, artig da. Så det blir bra moro. Jeg den eneste da, som ikke har kjørt gjennom økta enda, mens de andre har gjort det, så jeg veldig spent på hvordan det kommer til å gå. Men fuck it, jeg bare blir med for å få en god økt og konkurrere litt. Det litt moro. Ja, det jeg liker den holdningen der, altså. Ja, det jævlig kult. Ja. Du bare tar det på strak arm, du. Ja. Må det. For visualisere, da. Det hadde jo 40%. Det var litt sjukt. Altså, visualisere 40% av de faktiske forandringene, plastiske forandringer i hjernen din ved visualisering. Ja. Så får du 40% av plastisiteten. Se på plastisiteten. De som klatrer, da. Altså, de ser alle stegene dem før de begynner å klatre. Mm. Det halve klatringen. Ja, det er jævlig kult. Det veldig moro. Det jeg har hørt da, fra de som har kjørt den økta her en gang tidligere, at det som du vinner mest på, eller det du må være best på, det transitions, altså mellom de ulike øvelsene. Mm. Kom deg kjappest mulig fra øvelse 1 til 2, 2 til 3, 3 til 4, 4 til 5, 5 til 6. Så jeg tror det 6-7 øvelser. Så det skal jeg i hvert fall fokusere på, så skal jeg visualisere i hvert fall pacen min og dragene mine på romaskinen for eksempel, prøve å perfeksjonere dem oppi her. Ja, kult. Så, ja, fett. Jeg fikk litt mengde på morgenen da, vi kjørte en 70-minutters økt med noen av apparatene, så det fikk litt mengdetrening i hvert fall. Det blir spennende, men ellers så det bare å gønne på, som vi har sagt gjennom podcasten i dag. Mm. Så ses vi om en liten uke, eller? Det gjør vi. Ja. Og prøv å være bevisst på de siste 5 minuttene. De siste 5 minuttene. Ikke la det være summen av dagen lenger, altså. Nei. Og la det heller være et mål, bilde av fremtiden din. Og uttrykk takknemlighet for alt du har i dag i tillegg. Yes. På slutten av dagen din. Mm. Sånt. Det er good shit. Takknemlig for hverandre, takknemlig for de vi bor med, og familien vår, og alt mulig. Og takknemlig for podcasten. Takk for oss. Vi snakkes. Yes. Ha det. Ha det. Hei.